Ja, nå er det bare å benke seg fast foran TV-en, for vi skal få følge denne semifinalen mellom ingen ringere enn Christian Kai Steinbo og Tor Arne Fenes. Han, jeg vet ikke, Arne Fenes Tor, som det står på grafikken. Vi kjenner jo mannen godt, og det gjør også du, Jon Skyte. Du kjenner samtlige av disse fire semifinalistene veldig godt. Ja, spilt en del med alle, mest i NM-sammenheng. Meget gode, habile spillere vi har igjen. Gleder meg til å se masse god poker her. Og her ser vi da at dette her stemmer vel ikke helt, for denne chipkanten er riv ruskende gal. Forhåpentligvis så får de orden på det ganske snart, men det har jo vært en ganske spennende struktur i heads-up-turneringen i år. Ja, det har jo vært sånn at hvis du slår ut spilleren, så får du også med jetongen til motstander. Så da dobler jo stekken seg for hver runde. Men så går jo også blinde opp også når det kommer til nivåer. Så det er allikevel litt annerledes struktur enn det vi er vant til, og derfor det vil være litt sånn avvik i starten her, for de som har plottet inn grafikken har vel ikke helt fått beskjed av turneringsledelsen. Det er vel en kommunikasjonssvikt et eller annet sted her, men ta det helt på ro. Vi ser jo det når vi etter hvert kommer i gang med spillet. Og som vi hørte, dessverre, skal vi også fokusere litt på den andre heads-up-matchen som pågår ved siden av her, i tillegg da til, jeg håper å si, innspurten av 8-game-turneringen, hvor Tor William Morstøl, Tarjei Forus og Henrik Tollefsen sitter og skal gjøre opp om titlen. Og Tollefsen var jo veldig nære tidligere i dag i fikslimet da han ble nummer 4, og nå er han garantert å forbedre den fjerdeplassen, kan som dårligst bli nummer 3. Ja, det er ikke ofte du ser en spiller med to finalebord i to NM-øvelser på en og samme dag. Så det er imponerende. Det har faktisk aldri skjedd før. Nei, det tviler ikke. Når vi snakker om finalebord i NM da, Tor Arne Fenes er jo godt kjent fra dette fantastiske, legendariske finalebordet i main event i Dublin i 2015, da han tapte heads-up for Jonathan Spæren, og de drev og slo slag på slag mot hverandre, playflop og påflopp og etterflopp, og det var kuler og krutt, så det kan bli kuler og krutt her også. For Fenes altså fire ganger Norgesmester. Det er en live, ja, det er to Ivian da, for det er jo fixed limit som han vant i 2014. Han gjorde det i 2014, og så vant han online i 2013, altså året før, og så var det 10-game i 2015, det var også online, og så vant han Open Face Chinese-turneringen på Gardermoen i 2016. En litt mye diskutert, omdiskutert titel, men Thomas Udnes, arrangøren der, han sa at det var titeløvelse, og da er det det. Ikke verst. Eneste som kan si at han har den titelen. Ja, og så fikk jo, altså, vi må nesten snakke litt om det, for du hadde jo denne samme opplevelsen som Espen Sandberg hadde i dag for et par år siden, Jon. Espen Sandberg da, som endelig klarte å bli Norgesmester. Espen Sandvik? Ja, Espen Sandvik, ja, som endelig klarte å bli Norgesmester. Han var jo verdensmester i 8-game, men Norgesmestertitelen, den manglet han. Og dette her opplevde jo du for et par år siden på Gardermoen, da du endelig klarte å bli Norgesmester etter at du ble Europamester så tidlig som 2017. Eller skandinavisk mester, da. Ja. Men det var i Praha. Det var mange nasjonaliteter der. Og mange hadde forventet kanskje at du skulle ta en Norgesmestertitel tidligere, men den, jeg håper å si, bobla sprakk altså ikke før da for halvannet år siden, er det. Stemmer det. PLO. Føles godt. Ja da. Det var på norsk jord da, så får jakte denne titelen i utlandet fremdeles. Men du har jo alltid hatt god selvtillit, men det er klart, etter at du da ble Norgesmester i Potlimit Omaha, det er jo nå, ja, som jeg sa, 1,5 år siden, de 16 eller 17 månedene, de har vært ganske ordentlige de også. Ja, absolutt. Jeg har reist hele verden og spilt og bare kost meg, og det har gått veien. Ja, og det har blitt titler i store internasjonale turneringer. Det har vært mange finalebord, og det hele kulminerte seg da med andreplassen i EPT. Du trives godt i Praha for øvrig, i desember, hvor du da fikk med deg over 600 000 euro for andreplassen.
Det var deiligste ikke-titlene jeg har hatt. Ja. By far. Det gir jo en økonomisk frihet, sånne ting som det, og spesielt når man er pokerspiller, hvor man er nødt til å bruke penger for å tjene penger. Absolutt. Men det er noe med den titlen å ta med seg hjem, og det er, som man sier i alle sporter, alle husker førsteplassen. Ja. Hvem husker andreplassen? Men pengene kommer jo godt med, selvfølgelig. Ja, nå har du jo så mange troféer og titler i andre sammenhenger at du må jo få deg større peis snart, sånn at du har noe å sette alle de troféene på. Men veldig hyggelig at du tok deg tid nå etter at du har spilt Mainmed, for det gjorde du. Vi hadde deg jo på TV-bord innledningsvis i dag, og da så det ut som du slet litt grann. Kom deg litt opp akkurat i den perioden. Hvordan gikk det etter det, Jon? Ja, altså, jeg kom jo inn ekstremt short. Det gikk veldig dårlig frem til TV-bordet. Og der var jeg jo veldig heldig. Vant en ST mot Jax, og da gikk det oppover. Endte oppi 100 000 litt etter TV-bordet der. Og så siste halvtime så forsvant alt på en flip, men sånn er det. Man må vinne flips, skal man vinne turneringer. Ja, sånn er det, for det er tøff periode før du kom på TV-bordet, men det virket jo som at du hadde voldsomt mye respekt hos de andre spillerne, og at du var veldig aktiv, og jeg vil nesten si, nesten ufortjent mye respekt noen ganger. Ja da, det viste opp Aces tre ganger og S-Konge fire eller fem ganger før T-bord der, så det var grunnen, da får man mye respekt, men ingen av S-parene sto før T-bordet, så da var det lite i stekken, selv om man hadde litt respekt. Men nå ser det ut som de er klare til å sette i gang, og vi kommer da til å følge denne semifinalen helt til den er ferdigspilt. Er det en tid på den andre, tror jeg vi skal rekke å hoppe over dit. Og jeg vet ikke hvor lenge Sverre har tenkt å holde det gående, hvor lang tid det tar å kåre en norgesmester i 8 Game. Men det blir poker i hvert fall i kanskje to og en halv time til her på Direktesport. Så det er bare å kose seg. Ja, gleder meg. Headsup er gøy. Headsup er veldig moro. Det er action i, ja, ikke nødvendigvis kjempeaction, men på spillerne så er jo action hver eneste hånd. De spiller jo hver eneste hånd. Så frem til ikke kaster seg da. Det tror jeg ikke vi kommer til å se så mye til før flopp her. Her er Christian Kai Steinbo. Han er jo en posterboy, en av de snilleste menneskene jeg kjenner i pokermiljøet. Ja, absolutt. Jeg spiller veldig mye med Christian, og han er en veldig likende fyr. Her er Tor Arne Fene, som også er en veldig likende fyr. Litt annen type. Han virker litt stille og rolig. Men når du er innenfor der, så er det mye sprell. Yes. Og her er vi i gang. Tore Arne Fenes som skal sitte i storeblind. Og ja, disse blindene stemmer jo ikke, det ser vi på stackstørrelsene. Og det kommer de til å få justert opp etter hvert. Men vi mistenker, Jon, at det er, de har et ekstra liv. Det er 400 000 de starter med, og så har de et ekstra liv verdt 400 000. Ja, her er altså den største valøren 25 000, de blå, vil jeg tro. Ja. Så pottene, det rimer bra. Ser stor ut. Det gjør det. Så vi får se litt bort fra, vi får prøve å lytte til satsningsstørrelser og sånn her da, men nå er det jo veldig mye støy i lokalet, så det kan bli litt fint. Vi ser jo i hvert fall at Christian Kai Steinbo er på fornavn nå. Christian, han har to par på turn her. Var foran allerede på flop. Tor Arne Fenes med 8-7 suit. Ja, en veldig interessant checkback fra Christian. Og treffer jo klokka inn på tørn. Har nå to par. Og ja, Fenes tror han har best hånd her. Men det er ikke så ofte motstander sjekker tilbake topper. Så nå tror jeg Christian går for litt value. Det ser det ut som han gjør. Kommer et race og et raskt kast fra to Arne der. Litt vanskelig å følge grafikken akkurat, men race for Christian. Ja, ja, det er litt grann rusk nå innledningsvis, så jeg tror det er noen som jobber febrilsk for å få orden på det, men det har vært en kommunikasjonssvikt mellom turneringsledelsen og produksjonen her. Ja, altså grunnen til dette er jo fordi når vi startet i runde 1, så hadde de 50 000 hver, eller 25 000 ganger 2. Ja, så det henger bare igjen derfra. Ja,
Mens selv om de har mye mer skjetonger, så skal strukturen være lik, fordi blinde er også lik i forhold til hvor mye skjetonger de har. Så turneringen vil vare cirka like lenge som alle andre tidligere runder, selv om de har dobbelt så mye da. Det ser ut som blinde stemmer at det er 1500-2500 spiller akkurat nå. Da vet vi at de røde er verdt 1000, de blå er verdt 500. 25000. 25000 selvfølgelig, ja. Og gul 5000. Ja. Så de starter vel med 80 bigs hver, og så 160 hvis de tar en kul til med en gang, vil jeg tro. Nei, det er det. Det er 200000. Ja, 400000 som de... Ja, ja 400000 ja. Totalt. Så hvis de starter med 200000 da, ja, vi må så, bare se an litt ja. Her, for nei, det blinde skal vel stemme. Ja, det gir mening at de starter med 200000 og spiller 1500 totalt. Ja, det gjør jo det. For han har åpnet 6K og da 12K i midten. Kan være at de begynner veldig dypt også, at det er større sprang som kommer litt hyppere. Så jeg tror blinde skal stemme her, faktisk. Ja. Blinde stemmer, men stekkene stemmer ikke. Nei, stekkene stemmer overhovedet ikke. Sjekkes helt ned til river her, for det er åpning 6K, og det er 12K i midten, så det stemmer. Ja. Og SØ står for Fenis. Sjekk tilbake den. Ikke beste bord for S6 høy. Nei, det var ikke det. Ja. Da har i hvert fall vi blitt enige, og da skal vi klare å komme oss gjennom dette her, selv om grafikken er litt... Ja, er litt sliten sånn på tampen av kvelden. Ja, og der ser du den ekstra røde skjetongen de har. Det er et ekstra liv. Og er det 400000, ja? Jeg er usikker. Ja, de får i hvert fall dobbelt så mye skjetonger hvis de bruker den. Det rimer bra det altså, at det er 400000. Ja, for nå står det. Ja, nå er det rett til topp allerede. Da slipper vi å snakke mer om det. Da kan vi bare kose oss og lene oss tilbake og slappe av nå. Og det ekstra livet, Jon, som du snakket om, det kan de veksle inn når som helst, og frem til ikke sitter i en hånd. Det stemmer. Så hvis en av spillerne føler de er litt shorte, og ikke vil bli satt for mye all in, bli for mye pushet rundt, så kan de bruke det livet neste hånd da. Kristian Kai Seibo, som åpnet 10-5 på knappen her, fikk syn av Tor Arne Fenes med 7-6, og da er det ikke håndstyrken han åpner... Kristian, det er rett og slett det at han sitter på knappen og har fordel av posisjonen etter flop. Ja, 10-5 er absolutt en hånd som burde åpnes. Det virker jo litt rart for de der hjemme som ikke spiller så mye, men når man er to spillere så må man spille nesten alle hender. Og da går 10-5 i den kategorien. Og det er det som er heads up. Vi har jo snakket mye hvert eneste år under main event om dette er at du må tilpasse deg hvor mange spillere du har på bordet. Jo færre spillere, jo mindre krav er det til starthender. Altså da med tanke på styrken. Absolutt, absolutt. 9-3-8 i flopp her. Tjenes med åpent striddrag. Ikke stort der for Christian Kai som må kaste. Ja, Fenes fikk inn en check raise der og ta ned. Ja, det her vet vi jo at han kan. Han er jo en hyperaggressiv spiller, og det er jo en av grunnene til at vi kanskje valgte denne semifinalen fremfor den andre. Ikke det at Petter Solberg og Thomas Syversen ikke er aggressive, men Fenes han har noen gir og noen omslag som det står respekt av, og en vrien spiller å spille mot. Så det er klart på dette nivået her, det er ikke det at Christian Kai Steinbo står tilbake for Fenes, men... Jeg tror nok vi kommer til å se Christian Kai kanskje ta og føle litt på altså akkurat hvordan Fenes spiller, og så kommer han muligens til å tilpasse seg litt grann, forandre litt, kanskje i stedet for å åpne knappen, kanskje han i stedet bestemmer seg for å begynne å limpe den. Ja. Her kommer det seg til flop. Fenes treffer på sekseren. Godt sjekk, sjekk. Firer på tørn. Ja, veldig godt sjekk. Sjekk tilbake i bunnpar. Ganske naturlig. Åpen striddrag for Christian. Ja, får plutselig litt... Ja, du får lov til å si mer equity. Ja, litt equity. Det er lov til å si equity. Ja. Men rangen treffer jo Tor Arne som åpner bøtten best da.
Men Kristian går for lead på turen. Etter to Arne tjekker tilbake flop. Byr 8000. Inn. Ja, han går over pott her ifølge grafikken. Og får synet. 21000 i midten. Knekt på river som parrer bordet. Ja, ikke noe drømmekort for Kristian her. Tøffere å bløffe når det parer seg. To Arne tjekker jo ofte tilbake et par eller noe med showdown. Kan jo han knekt av og til, selv om han vil jo ofte se etter second pair. Vi får se om Kristian går for det. Det er ikke lett å få til med kastet en konge høy her, for eksempel, når det parer seg. Og som vi ser, så har jo to Arne to par. Må nok bli litt stort, skal han få av to Arne. Og ser ut som han er enig med deg. 21000 i midten. Han går ned 7000, og da får jo Tor Arne veldig god odds på syne med treffet på sekserne her. Ja, kommer nok aldri til kastet, vil jeg tro. Vi får se. Det er jo sånn blokkerbett fra Kristian. Prøv bare å kaste sånn 8-7 etter Arne. Noe som slår han. Kanskje damehøy, kanskje kongehøy. Men Fenis tar han i den. Han gjør det. Han har fått best start på denne semifinalen. Han ventet jo at han skulle gå aggressivt til verks, og har jo gjort det. Denne hånda her, så tok han det litt mer med ro, hadde jo showdown value. Dette er litt viktig, og det er alltid viktig når man spiller poker, å være bevisst på når man har showdown value, men det er jo ekssepsjonelt viktig når man spiller heads up. Ja, absolutt. Som vi ser, så har jo ikke Kristian noe showdown value med Sivøy. Nei. Det skal ekstremt mye til. Og, ja. Seksepar, det har ofte showdown value. I hvert fall heads up, selv om han kommer seg helt river. Han velger nå, ja, han åpner button. Går til 6000, Fenes med 7-4 suit. Tar seg et syn. Ja, ganske standard for begge spillere. 3, 2, dame i flop. Bare ett overkort til Kristian sitt par. Ja, og dette kan jo selvfølgelig Kvens vite, og lite å gjøre for syv høy på det bordet her. Kristian sin hånd trenger litt protection. La oss si at Fenis har to overkort seksere par. Så må vi her og ta den ned. 4000 og holdt den. Yes. Ja, vi kan jo altså, kort forklare equity. Det er jo enkelt som du ser. Det er vinnersjanse i prosenter her. Og så er det det equity er jo. Eller hvis du realiserer den equityen da. Vi så jo at Seimbo hadde 25% og Fenis hadde 75%. Som kan bruke det som et eksempel. Hvis de tar showdown der og da, så vil 25% av potten tilhøre altså da Kai Kristian som hadde 25%, og Tor Arne Fenes vil ha 75%. Men det skjer jo aldri i poker, så det er jo urealisert equity, og du må jo sørge, du kan jo ha 100% equity og likevel tape hvis motstander får deg til å kaste. Ja, absolutt. Det er ikke alltid lett å vite at du er best hånd. Nei. Det er lett å få seg hjemme og, som ser på. Og det er jo ofte, når man bruker equity, det er sånn som vi sitter her nå og snakker om poker. Også når pokerspillere gjenforteller hender og snakker om at jeg regnet med at jeg hadde så mye equity i den hånda, og at jeg har... Det er liksom et verktøy man bruker for å snakke om poker. Ja. Og som man tenker på selvfølgelig når man spiller. Altså sånn, da vet det er litt sånn instinktivt. Ja. Det mest vanlige er jo tapt en flip, 50-50. Ja. Da har man ca. 50% equity hver da. Ja, da. Og så er det jo de kjipe, hadde 60% og så videre og så videre. Det er ofte mange sånne. Ja. Få høre de noen ganger gjennom NM. Ja. Men man skal jo ikke fortelle bad bit historier. Du gjør aldri det, Jon. Nei. Ikke nå lenger. Kristian på knappen. 6000. Ja, velger å åpne litt over 2x. Ganske vanlig. Det har kostet litt for storbyen å se en flop. Og Fenis velger å kaste knekt 3 offsuit. Ja,
Få en indikasjon på hva han ikke spiller, hva han ikke forsvarer med. Ja, absolutt. Og forskjellen er at du ser jo at Fenes, han limper inn litt mer. Vil spille mer postflop. Og man får jo veldig god pris på dette levelet da. Fordi bøtten trenger jo bare syne 1000. Vanligvis er jo storblind dobbelt stort som lilleblind, men her er det litt mindre altså. Ja, det er veldig riktig det du påpeker der. Det er en stor lilleblind. Og det er noen sånne nivåer som har vært i denne heads-up-strukturen. Og det har jo blitt veldig gode strukturer med litt sånn, ja, utradisjonelle blindenivåer. Og noe av det er jo til og med gjort for at man skal slippe å ha veldig mange små skjetonger i spillet, og at det skal ta så mye tid å drive og telle opp på dealer og på spillerne og få stablet det sammen og sånt. Så det en av årsakene, i kombinasjon da med at man setter opp en struktur som er veldig, veldig god. 7 dame 4 flopp her. Ingen av spillerne treffer. Det er 10 høy for begge to. Jo da, Christian er 7-er han. Ja, han er 7-er der. Ja. Så han er best. Det er Fenes som byr 5000. Ja, så da ser vi her at equityen til Fenes er bare 4%. Han kan kun få back to street, for eksempel. Og her er jo et av kortene som gir han en gut shot. Ja. Har han 6-er nå, så vil Fenes ha street. Christian synte, sjekker på turn, som er en 8-er. Så går det check, check. Dame som parer bordet. Ja, får se om Christian vil gå for verdi her da. Eller la Fenes fire en gang til. Det er jo ofte naturlig å prøve å få ut litt verdi av disse høye kortene i heads-up. Særlig når motstander sjekker tilbake i turn, for eksempel. Har jo to par, men ja. Bør være ganske komfortabel med situasjonen her på river når det parer seg. Så er det jo alltid litt irriterende hvis motspiller slår over. Da får man en avgjørelse, men Christian, han er enig med din... Er det din anbefaling her? Går for verdi. Nå vet vi at Fenes ikke har for eksempel et S eller en konge som han kanskje kunne finne på sin neme med et litt vått bord. Men i stedet så blir det kast fra Fenes. Ja, target er jo også en 4 selvfølgelig. Bunnpar. Det er jo alltid bra. Slå andre par, da kan vi få litt verdi. Selv om vi ikke har toppar eller... Så veldig sterkt. Jeg har jo kommentert dag 1 av Main Event i dag, og da snakket jeg litt om akkurat dette her med å, ja, når du byr, være bevisst på hva er det jeg slår, og kan jeg få noe verdi ut av det jeg slår? For vi så et par litt sånn utradisjonelle bud som egentlig gjorde om det som var beste hånda til en bløff. Ja, det skjedde jo på bordet mitt, det. Det gjorde det. Fikk sjokk noen ganger, særlig av Jon Arne Riese, da. Ja. Han var sånn da han var bedt av 3 gater med second pair, og han andre sukka i 2 minutter før han sinte med topper utenfor TV-bordet. Ja. Og ja, det er litt morsomt. Ja, vi hadde noen sånne tilsvarende vi også. Ja. Men Jon Arne var jo veldig ivrig på TV-bordet da han satt der også, og viste det. Men nå Christian da, med pocket 9 her på floppen 2-2-3. 2-2-8. Det er ikke så på dame 3 hos Tore. Det har vært mange timer nå, begynner å bli tøtt i øya. Men det er ikke stort her hos Tore Arne. Nå sjekker Christian floppen. Ja, litt utradisjonell checkback der. Har jo da et overpar og vil jo ofte gå for verdi, men... Ja, det er jo alltid litt skummelt å slippe inn motspiller også. Hvis motspiller har... Og overkort til flopp, så kan det fort komme et treff som da har deg slått, men det blir en 4-er. Klarer ikke å finne noe der, Tor Arne Fenes, og det skal vel egentlig Christian være glad for. Hvis det hadde kommet en dame, så hadde det vært ille, men nå byr han. Ja, jeg tror tankegangen til Christian her er litt at Fenes har flere toer i rangen som han syner enn Christian han åpner, og velger da å sjekke tilbake, og håper heller å gå for maksverdi hvis han har en 8-er, eller treffer 4-eren på tøren der. Ja, og går ganske stort. Ja, det var det. Jens overbydde han potten, bydde 15.000. Ja, han vet jo at motstander kan ikke kaste en 8-er eller 4-er der, så... I hvert fall ikke til én gate. Så... Ja, 9-ere som sagt, de trenger jo protection hvis toerne hadde to overkort da. Vi så jo at det var bare ett overkort denne gangen.
10-8 for Tor Arne Fenes. Blinder godt opp. Hørte jeg turneringsledelsen kom bort og sa det. Så det er grafikken som ikke har fått det med seg vel. Ja, han racer i hvert fall større enn vanlig. Ja da. 7 i stedet for 6. Så blindene har gått opp, jeg hørte turneringsledelsen si det. Det er jo da 15 minutter leveler, så de vil jo gå opp ganske fort. XS5. Ingen av spillerne treffer. Tor Arne Fenes har bydd 4000. Christian Kai Steinbo syner. Ja. Femmer som parer bordet på tørn. Check igjen. Da får vi se om Fenes fyrer en kule til. Ja, Christian hadde jo dame høy da, men det er også noen backdoor street som begge hadde da, med åtteren. Og vet jo at dame høy ofte kan være bra, men det kan jo bli tungt hvis Fenes byr flere gater. Nei, han sjekker tilbake, og så kommer det et S på river som parer bordet, dobbeltparet bord nå. Men Christian sin dame, den spiller, så han har best hånd, han vil vinne hvis det kommer seg til showdown. Man kan jo tenke seg at Tor Arne Fenes setter Christian Kai Steinbo på en hånd som for eksempel har en dame eller en konge, og at Christian Kai vil syne Okkesom. Jeg tror det er det Fenes tenker når han sjekker tilbake, at han kommer til å syne meg med høy hardcard der hvis jeg byr. Ja, og så finnes jo noen scenarier hvor han har for eksempel 8-7 som han slår, eller 7-4, 4-3, kanskje et par i 4, par i 3. Så 10 høy har litt showdown value, men så nå at Christian tok ned med dame høy. Ser vel ut som at blinde har gått til 1500-3000 da. Det lite hopp. Stemmer veldig bra det. Men det kommer større hopp utover her, altså. Kommer 3-6, og så går det til 4-8. Det er ikke store hopp, men det er veldig god struktur, men ja, jeg vil tro 2-4 kommer før 3-6. 2-4 kommer før 3-6, ja, det gjør det. Så Christian kaster 6-2. Fenes hadde S-dame i storblind. Litt kjedelig for han, men ja, vokter. Det er liksom første litt sånn ordentlig premiumhånd vi har sett. Det er en premium hands-up hånd, altså. Det er ingen tvil om det. Og så ja, takk. Takk, Tor Arne Fenes. Han sier nå at han så på hånda siden han fikk skjenk i Solbrand. Blind bare for å irritere meg. Det har vært en kjepphest hos meg, og det vet jo både Tor Arne og Carl Christian godt. Ikke se på hånda di når du sitter i Solbrand, men nå er dette her er tidlig en heads-up, og jeg tror ikke noen av de spillerne her er så påvirket av akkurat det. Sier bare at hvis du ikke er skråsikker på at det aldri kommer til å påvirke deg, så er det for så vidt greit, men det kan man ikke vite før det er for sent, det er det jeg pleier å si. Så la være, det er rådet mitt. Ja, absolutt. Det var litt interessant fold av Fenes da. Han kastet knekt 5 på knappen, så virker som han er villig til å ikke spille i dårligste hendene. Nei, treffer han andre paret. Ja, Defender 8-6. Ganske bra flop. Second pair. Se hva Christian vil gjøre med det. Han ser det etter. Ja, knekt høy. 4500. Halvpott? Eller? Ikke fullt vel. Får syn.
Firer på turn. Ja, ganske dårlig kort for Christian å fortsette på. Fenes vil jo ofte syne med en konge, 8 eller 4, og vil sjeldent få kasta noen av delene. Men vi får se. Kan jo fremdeles få kasta noen stridrag, gutshots og så videre. Går det check, check, og nå er det hus for Tor Arne Fenes på river. Med rutter 8. Ja, dumt for Tor Arne at Christian spiller bordet da. Slår lite her, slår jo egentlig bare litt stridrag, og han blokker jo noen av de selv. Vil jo at motstanden skal ha 7-5, 7-6 for eksempel. Som han blokker da, så jeg tror nok Christian vil la den gå. Vi får se. Ja, 28.000. Det er tungt og fint. Ja, han target jo en konge her da. Eller par 9, par 10, whatever. Dessverre får Tor Arne sake Christian en konge, og da blir det enkelt kast. Ja, var, jeg tenkte på det jeg sa da vi så S-dame her på litt siden, at vi har ikke sett så mange premiumstartene. Vi har sett noen mindre par og sånne ting. Og dette er jo det som gjør heads-up-spill så vanskelig. Og det krever litt studier å vite hva du skal spille opp med, hva du skal syne med, hvilke bord du skal syne med. Og det er derfor heads-up-turneringen er veldig vanskelig å spille, for der møter du spillere som faktisk studerer nettopp sånne ting. Så for oss amatørspillere så er det litt sånn ekstremsport, og det er jo en av grunnene til at vi ofte ser altså profilerte pokerspillere med meritter, profesjonelle pokerspillere, som da tar seg til ja, semifinaler og finale i nettopp heads-up-turneringen. Ja, absolutt. De litt nyere spillerne spiller jo ofte ikke så mange hender som du burde, og da faller de ofte litt bak. Man blir fort spilt ut hvis ja. Man er oppe mot en som rett og slett bare er bedre. Så kan man selvfølgelig få en setup som gjør at man, det er det som er fint på poker, at variansen er jo der. Og jo lenger man klarer å holde ut, jo høyere blir variansen, og da har ikke de gode spillerne en like stor edge. De vil fortsatt ha en edge, men så det er sånn, hvis jeg møter Jon Hedsøp, da er det bare for meg å få opp variansen så mye som mulig, og håpe at jeg har litt flaks med kortsnittet. Ja, en veldig interessant call av Christian på flop her. Ja, med knekt høy. Ja, han har jo kun et overkort og ikke backdoor flush engang, med sin suter knekt 3. Men det finnes jo noen bra stridkort foran på tøren, men tårene har han jo dominert open-ender. Kan være at han hadde en plan da, hvis han fikk checken til seg på tørn, men det gjør han ikke. Og da får han aldri gjennomført den planen om eventuelt bløffe på river, hvis han ikke traff. Ja, absolutt. Det er det vi kaller å flåte, og det gjør man innimellom. Ja, og i hvert fall i heads-up. Der må det flåtes mye, fordi det er vanskelig å treffe. Man treffer ca. 1 av 3 flopper man ser, og det inkluderer drag. Så å få par og drag og sånn, det er ikke så lett som man skulle tro. Det er noe annet når du spiller full ring og bare trenger å spille premiums. Nei, det er veldig riktig. Oi, oi, oi. Og her har vi premiumen Kai Christian viser opp 7-2, og Fenes han gjengjelder den tjenesten. Her så vi kanskje dårligste mot beste når vi ikke tar med par, da. Ja, det er helt riktig det. 7-2 off mot S-konge suit. Ja, vi kommer til å få litt tid sånn mellom slagene her, så det er bare å bruke Twitter hvis dere har spørsmål. Men Cato Pettersen skriver «Heier alltid på kyte, hilsen kytefiskeren». Kyte, det er jo da Jon Kyte som jeg har med meg i kommentatorboksen hvis noen skulle lure. Ja, veldig hyggelig. Brukt ut, ja. Ja, det er morsomt. Han går jo rundt med gens og sånn, står skytfiskeren, ikke sant? Og så, første gang jeg traff han var sånn, hvorfor står det på din gens, tenkte jeg. Skulle han mobbe meg, eller? Nei, han fisker mye, han. Ja, du er en ivrig fisker. Skytefisker, jeg vet ikke helt hvordan det fungerer, men sett noen bilder med stor laks og litt av hvert. Ja, hvis det er lov å si. Ja, ja, stor, mye stor elvefisker. Ja, det er det.
Kristian Kai Steinbo snakker først i denne hånda. Nå ser vi ikke helt hva han har på labben, men vi ser at Tor Arne Fenes har 10-4, og at Kristian har åpnet til 7000, og da blir det kastet brukt Twitter, eller X som det nå heter, med hashtaggen PokerNM. Hvis dere har spørsmål til Jon nå som vi har han i bua, det har jo vært litt vrient å få ekspertkommentatorer inn i boksen, for dere er jo så opptatt med å spille turneringer, og dere går jo så dypt, men det blir jo bedre utover uka. Da får vi gleden av deres kunnskap, Jon, deg og de andre. Ja, men det er jo veldig bra lagt opp nå da. Så nå sa jeg ja på forhånd, fordi jeg visste jo at når main event ferdig, så har vi 10 i kveld. Men til tross for at det røyker ut da. Nå, Tor Arne Fenes, pocket S. Nå håper han jo at Kristian Steinbo har et eller annet. Oi. Det har han ikke. Det er 10-3 hos Steinbo. Tor Arne, han slår meg ikke som en fyr som går på tilt over sånne ting. Han er jo så rolig og balansert. Nei, absolutt ikke. Jeg tror aldri jeg har sett han tilte. Nei. Det har jeg egentlig ikke sett med Kristian heller. Nei, han... Han pleier bare å smile og det. Og, nei, ja, ja. Så... Morsom match, dette her. Ja, han er jo så omsorgsfull også, han Steinbo, at det er han, jeg sa det jo i fjor, at han fortjente bra mannprisen, for han tar vare på mennesker når de trenger det. Yes. Åpner knappen med dame 7 her, 6-4 off for Fenes. Ja. Til tross for at det ikke er noe antispill, så vil man jo ofte spille den her da. Og hvis han føler at det er litt for tynt å sine, så kan man gjøre det Fenes gjorde nå. Gå for en 3-bet og få raskt kast fra Kristian. Takk skal du ha, Stig. Du skjønner nemlig her på sidebordet så er det Petter som har fått en lynkjapp start. Vant en stor pott, gikk da opp til 320 000 pluss, altså 720 totalt. Det betyr Thomas trengte comeback. Han har kommet litt tilbake, oppe i nesten 150. Han prøver seg, har ikke brukt livet sitt. Oi, oi, oi. Oppe mot Thomas Syversen da, som er to ganger Norgesmester. Petter Soliberg er jo også Norgesmester. Det er online, jakter sin første live-titel. Han vant online Fixed Limit i 2022. Kanskje ikke den titelen som han trodde Petter Soliberg skulle gå hen og vinne, men han gjorde noe det. Ja. Og Syversen har jo også en online-titel i tillegg til main event-seieren i Dublin. Ja, jeg tror Petter streamet den fikste seieren han tok ned. Ja, han gjorde det. Det var gøy. Alt er gøy å se når man får sett... hvordan man går fra ja, mange igjen til å vinne, da. Blinder opp neste hånd. Får vi se om grafikken får med seg det. Fikk ikke med seg det første blinde spranget. Ja, blir nok 2000-4000. Vi får se. Ja, jeg tar ikke det veddemålet der, altså. Syner oppspillet til... Kai Kristian her, Tor Arne Fenes med konge 8. Det er 10-6 ut for Kai Kristian. Floppen 8 høys og toppar for Fenes, som nok blir vanskelig å riste av her. Ja, ser jo da at Kristian har noe back to straights her. I hvert fall et overkort til floppen. Ja, ikke noe drømmeflopp. Nei, altså, men han har jo initiativet også. Og da blir det et C-bet. Ja. Det er til å prøve å ta den her og nå. Vi vet jo at Fenes kommer aldri til å kaste på flopp her. Nei, vet du at det finnes... han går litt stort, vet du... eller? 7000? Ja, halv pott? Nei. Nei, det var ikke det. 11000, ja. 11, ja. 11 inn i 14. Ja. Ganske stort bet. Vet at en 9'er og 7'er er naturlig å fortsette på. Blant annet. En 4'er, 3'er også. Mye som gir han en gutshot. Alle av kort i hvert fall. Sjekk fra Fenes. Fortsatt ja. Med beste hånda. Fenes har jo da en kandidat på flop som kan check raise også. Toppar, nest best kicker. Det er jo mye der ute. To kløver, han har ikke kløver i hånda. Men valgte bare å syne. Og dette handler litt om at Kristian går for såpass stort bud på flop.
Hadde Kristian gått på et lite bud, så hadde vi kanskje sett en check raise fra to andre der. Får vi se da, 36 000 i midten, og det pott? Kristian byr 37. 1000 over, Kristian. Trodde du kunne dette her, men nei da. Prøver da å sette makspress på en 5 og en 2 da. Til og med en 8 føler seg ikke veldig komfortabel. Men kan ikke gå helt enda. Topper for Tor-Arne. Sen driver da. 110 000 i midten. Nå det topp 2 for Tor-Arne Fenes når det kommer en konge på river. Han sjekker igjen. Og vi ser at Tor-Arne sjekker veldig fort her. Og ja. Det virker ofte da for at ja, han virker kanskje ikke så sterk. Trenger ikke tenke så mye gjennom om han vil bli eller ikke. Flushen bommer da, og kongen skal treffe Kristian ganske mye bedre enn Tor-Arne, så vi får se om Kristian vil prøve å sette makspress her. Det gjør han også. Det jeg susser litt over det. Det vanskelig å sette Tor-Arne på et misset flushlag slik det nå blir spilt, for han har kanskje check-racet tidligere, men han går for det likevel her, Kristian, og han går tungt, så det ut som. Ja. Men en av grunnene til dette er at nesten alle par er ganske stor trøbbel her, og Tor-Arne skal nesten aldri ha en konge. Kristian prøver å reppe en konge, eller et sett, straight for eksempel. Han blokker jo da 7-6. 150 000 inn i 110. Ja. Og her går han all inn over, og da er denne hånda over. Men tar et stort jafs av stacken til Kristian Kai Sarmbo her, Tor-Arne Fenes, og får en, ja, det er jo en ganske tidlig ledelse for dette her, for det er tidlig i heads-upen. Men det var en... Og mens vi fikk kuler og krutt fra Fenes, så har det også smelt bra her på dette bordet. Det er nemlig Tarjei og Tor William som er heads-up. Det betyr vi mangler en person, Henrik Tollefsen. Han er ute. Det er mannen til venstre for meg her, Tor William, som har en ganske solid chip-ledelse. For øyeblikket spiller i Fixed Limit Omaha. Vi skal snart kåre Norgesmester her i Mixed Games. Ja, Tollefsen ute på tredje da, og det, han er jo selvfølgelig skuffet nå. To ganger så nære en tredje Norgesmestertittel i løpet av en dag, det er ikke så verst. Ja, to finalbord, det er kudos til han, men det er ikke det samme når det ikke går hele veien. Nei, da, han har jo sanket godt med poeng på Player of the Year-rankingen, som vi skal følge litt med på utover i uken, nå som vi begynner å bli ferdig med turneringer. Ja, det var veldig interessant all-in fra Fenes der i stad. Han hadde jo topp 2. Det er vanskelig å få synet så mye dårligere på det bordet der. Kristian prøver å rappe straight, ikke sant? Så håper jo at Kristian har to lavere par da. Men ja, ingen setup der og lett kast for Kristian som vi så. Men nei, bra ledelse. Viktig påpekt, som du sier også, for det kunne vært en potensiell strid der, og det kunne også vært et sett et eller annet sted. Så kunne ikke være sikker på at topp 2 var best. Det var en vågal all-in, og håpet han hadde S-par S-konger da. Men, ja. Nå Fenes med S-dame etter at Kristian Kai åpnet knekt 9. Vil nok se en 3-bet igjen. Ikke bare med 6-4, får vi tro. Da ser vi at grafikken endelig har fått med seg blinde godt opp også. Da tror jeg vi er på ballen herfra ut. Veldig bra. Åpning 9000. Han går 3x. 27000 i storblind. Det er en ganske awkward 3x. Knekten i er liksom... Det er i grenseland. Mot en større sizing kaster vi alltid. Mot en liten sizing, så, som her, så har vi lov til å fortsette. Ja. Ja, har du coachet Kristian Kai litt i forkant av Heads Up semifinalen, Jon? Han gjør jo akkurat som du sier. Ja, jeg vet ikke om alt gjør fasiten, men jeg tenker at den er akkurat god nok til å kaste. Ja. Nei, eller syne. Ja, dere er jo en, begge to studerer jo litt poker, så ja. Det er jo noe likhetstrekk akkurat der. 4-4-7, ingen av spillerne treffer her. Tor-Arne da med Clover-S og betting lead, og bør føle seg ganske komfortabel å ha bestehånd her. Finnes selvfølgelig noen par han taper til
Men ja, ta ned den. 18 000, det holder det. Yes. Det blir ganske smått. Like 16. Trenger ikke gå stort på de bordene der. Og vil bare holde ut litt equity som man gjør her. Og ta ned nok en grei pott. 33 ganger store blind for Christian Kai Steinbo. Men altså det er rom for spill fortsatt, og er bare på første kula. Minner om det. Han har en chip som er verdt 400 000, som han kan veksle inn når som helst. Men hvis han går tom, så må han veksle den inn. Ja, det er jo altså 100 big blinds til dette her da. Så det er masse spillerom enda. Ja, vi så jo, jeg følte jo med på de innledende, eller noen av de innledende rundene i Heads Up da, på fredag da turneringen startet, og det var, i første runde var det vel ikke mange Heads Up-dueller som ikke varte mer, eller varte to timer eller mer. Nei, jeg tok de. Jeg spilte jo da bare to runder selv, men begge varte i over to timer. Ja, du hadde jo Christian Arstad i første, jeg var jo borte ja. Og tittet litt på dere. Det var en gøy del, og det svingte, men kom så langt at blinde var ekstremt høye begge gangene. Men da blir det lite spillerom etter hvert. Det gjør det. Tor Arne Fenes har treff her. Hulldrag for Christian Kai Steinbo. Ja, det er ofte fine hender å by det. Selv når du får checkback på flop. Blir 13 000. Ja, det er jo hulldrag, skal vi si, ja. Ja, litt over halv pott. Ja. Og Tor Arne ja, har jo disguiset hånda si litt. Second pair på flop, checker tilbake, så trenger jo ikke være så sterk som han er. Og vil selvfølgelig se en river. To år som par i bordet. Ja, dårlig river for Christian å fortsette. Vet han får mye siden av S-høy her, blant annet. Kan target mye gutshots da. For eksempel QE, QT, JT og så videre, som han ikke blokker da. Som Fenes kanskje ville ha spilt på den måten. Får vi se et bud der, så vil vi ofte se at Tor Arne finner ut sin. Vi får se. Ja, fordi han sitter og tenker lenge her, og da heller det mer og mer mot nettopp det, og her byr han, klarer han å få Tor Arne Fenes til å kaste treff med det budet. Det er jo det store spørsmålstegnet. Byr 30 000. Ja, ganske stort inn i 44. Men da må vi ta med det i betraktningen også, at Christian Kai har jo gjort dette her, og både fått kontra og også tapt ved showdown. Og da må jo Tor Arne Fenes tenke, ok, da med denne gangen så har han det. Det er veldig godt poeng. Men som sagt, ja, jeg tror ikke Christian setter han på en femmer. Ja, han sjekker jo oftere en toer, og det blir jo trips. Og da ser det jo enda sterkere ut når han byr ut her. Jeg får se på Tor Arne Fenes. Han har brukt litt tid. Ja. Han kommer ikke til å gå over her. Han sitter og Nei. Bruker tid og tenker på, skal jeg syne eller skal jeg kaste her? Ja, det er et stort bud, sterkt bud. Og der kommer syne. Ja. Bra syn fra Tor Arne. Og Christian Kai Steinbo nede på 80.500. Det er 20 ganger store blind på første kule. Ja, litt frustrerende for Christian at Tor Arne tjekker tilbake en såpass sterk hånd som second pair. Det er jo en hånd som trenger ganske mye protection der. Og når Christian plukker opp litt equity, så er det naturlig å by. Og Christian unblocker jo også spardraget da. Som er ganske viktig. Det er sikkert derfor han også fullfører på river. Og nok en fin pott til Tor Arne. Ja, jeg lurer på hvor lang tid det tar før Christian Kai Steinbo velger å veksle inn ekstra livet, og man har fortsatt 20 ganger storblind, da, så det er jo comeback-muligheter. Men det kan nok tenkes at han etter hvert vurderer å gjøre det. Det er jo irriterende hvis du får en ordentlig setup som går din vei, og så kan du ikke få fullt betalt. Ja. Plukke opp en fin S og åpner knappen der. Så nå at nå er Christian litt kjortere. Her åpner han bare 2x på knappen. Åpner ikke så stort. Han vet at 20 bigs holder plenty å åpne 2x her. Ja, for det er jo ofte skikt når han er nede på den stack-størrelsen, så at motspiller setter press ved å slå kontra og sette deg all in. Og ja. Det er vel litt av grunnen. Sånn, de gangene du må kaste, så er det greit å tape så lite som mulig. Og
Det er jo ikke det at du kommer til å kaste nødvendigvis hver dag, hver gang, men det, ofte når du åpner i heads-up, så kan man fort bli tvunget til å kaste. Ja, det er det. Hvis man åpner riktig. Ja, absolutt. Og det er derfor han ikke åpner sånn som 2,5 gangen. Da taper han jo en halv big blind ekstra for hver gang han må kaste til kontra, hvis han skal kaste da. Tårene kaster bunn og range, 3-2. Det er bare å se på penis. Det er, som jeg sa, rolig og balansert, som alltid. Ja. Litt frustrerende start for Christian her da. Se om han kan plukke noen hender. 4-2 suit. Ja, det er jo litt tungt når motstander alltid har det. Du byr på river gang på gang, han alltid har. Par, to par, etter andre. Ja, det er ikke noe tvil om at penis er den som har truffet i bordet med hyppigst frekvens så langt i NSM-finalen. Ja. Og han dominerte igjen. Ja. Vi får se. 8-2 ut. 10-6-4. Nå er det Christian Kai Steinbo sin tur til å treffe. Ja. Han treffer, så er det bunnpar da. Domination rotation. Bunnpar for Christian. Velger å sjekke tilbake. Ganske naturlig det. Og ja, han tres på ja. Turn. Blir jo belønnet her da for checkback hvis da Tor-Arne har noe bra. Har ikke Tor-Arne Fenes det, men han kan jo, det er mulig at han prøver en liten kule her for å eventuelt ta den ned. Ja, Tor-Arne velger da å sjekke. Ja, han gjør det. Ja. Så ganske naturlig for Christian Bye nå. Kan ikke sjekke to ganger, vil jeg tro. Nei, han vil jo helst prøve å få på hele stacken sin på et eller annet tidspunkt i denne hånda, og da må han by her hvis han skal klare det. Hvorfor et veldig stort bud? Ja. Interessant. Det er vel kanskje nettopp den grunnen som jeg nevnte, at han prøver å få en SPR som han kan få resten av skjetongene på med på river, en eventuell river. Ja. Overbet på turn på et kort som treffer motstander bedre enn ditt. Det er ikke så ofte du ser, men håper jo da at Tor-Arne er litt tricky som han har vært tidligere og checker sine gode par da. Så var ikke det denne gangen dessverre for Christian der. Ser vi da Petter Solberg og Thomas Iversen på bordet bak der. Er det solbriller på Berg, eller? Ja. Det så nesten sånn ut. Er det ikke så mye lys der, er det det? Nei, begge to satte solbriller. Ja, det kjennes sånn ut. Og Syversen pleier ikke å se med solbriller så ofte. Nei, hadde ikke det da han ble Norgesmester i main event i Dublin. Det er nok noe når han ene tar på, så tar han andre også på. Er det ikke noe med det? Ja, vi har snakket mye om det også. Gjerne vanlig headset på at man ser at spillerne speiler hverandre sånn litt etter hvert når det kommer til spill, og hvis du gjør det med antrekk og utseende, holdt opp seler med antrekk. Ja, briller er jo en slags antrekk. Ja. Og S3 for PNS. Det er Christian Kai som sitter og tenker her med 7-4. Tenkte litt lenge og tenkte et øyeblikk på skulle han slå kontra der. Det gjør han. Ja, dette er en fin hånd og trebett til det. Ja, han har vekslet inn. Ja, se, nå har han jo mer rom på spill, for han har vekslet inn ekstra. Nei, det har han ikke. Nei, sorry, beklager. Jeg synes det så sånn ut at han hadde mer skjetonger der. Men mulig jeg blinksa. Ikke helt enda, tror jeg. Nei. En trebetter til 27.000. Ja, han satte jo hånda med litt over 100.000 da. Ja, ok. 25-26 bigs. Ja, hvis han gjorde det, tror du Fenes... Ja, 110 han da. Tror du Fenes kommer til å sette av mål inn? Det er ikke en hånd du har så lyst til å jamme 25 bigs, men det er en fin bluff jam. Blokker jo da mye sterkere enda, men... Ja, blir kast. Velger å kaste. Nei, og der ligger chipen, så jeg bare blinksa på den muligheten at jeg så Fenes sin sterke bilde og trodde at det var Christian Kai sin, eller deler av Fenes sin. Hender at bildet går litt frem og tilbake. Ja. Det er jo litt interessant å se da. Tor-Arne takler en aggressiv ruta. Det er en hånd som kan gå all in her, men velger stedet for å kaste. Takk et syn en gang. Og grunnen til dette er jo at han vet at Christian har ikke så mye bak, og hvis han bommer opp flop da, så... Ja, det kan koste han dyrt, og vanskelig å holde hvis han bare er S-høy da, S3 høy, eller ja, spørs han på floppen da. Blinder opp, spiller 3000-6000. Var borte og snakket med Tobias Leknes da de satt i gang headsupen i første runde da på fredag, og måtte bort og prøve å tilta han litt grann, nettopp fordi det ikke var anter. Ja. Og du fikk jo til det, han røyker jo første runde, så veldig hyggelig, Stig.
Jeg pleier å være hyggelig sånn. Ja. Christian har jo nå bare 20 bigs. Velger å åpne. 2x. Som vi så litt tidligere. To sterke hender her, Stig. Ja, for dame 10 er en sterk hånd. S9 er enda sterkere, og her går han på. Ja, ganske bra jam her. Kan få kastet sånne hender som dame 10, dame knekt og så videre. Få ut mye equity. Så, ja. Grei hånd å jamme. Vanskelig å spille S9 off ut av posisjon. Og dette er også litt av grunnen til at Fenes velger å ta den aggressive ruta her, og få på alle stangen før floppen. Så ja, liker det. Ikke la seg spilles ut etter en flopp, rett og slett. Ja. Og med takk på stack-størrelsen til Christian Kajsheimo, så er det jo naturlig å gjøre det på den måten. For det er jo sånn der, hvis han først begynner å syne, og så skal han syne med S-høy på flopp, og så plutselig så blir han programforpliktet til å syne resten også, og kanskje være bak og... Eller ja. Kaste hvis, selv om han egentlig hadde vært best. Det er nok... Ja, det er absolutt den letteste ruten han tok. Men han kan jo selvfølgelig forsyne av dårlig hender også. Sånn konge, dame, KS suit, kanskje av og til. Til og med S8 suit som han har nå da. Så, ja. Og konge 2 samme suit for Fene som har åpnet. Vi skal ut til Sverre. Det er det som det sies, det er alltid riveren, for Thomas hadde jobbet seg ganske bra tilbake på det første livet sitt. Sitter med knektepar, møter S konge, alt er blankt når de får på penger, men kongen kommer på river. Det betyr det er første livet ute for Thomas, men tilbake, nye 400k, og nå er det på jobb. Så Petter Solliberg, han... Fikk da den beste starten, og er allikevel ikke noe krise for Syversen. Det var mange, ja, ikke bare i første runde, men gjennom de andre rundene også, som kom tilbake etter å ha, holdt på å si, måttet reloade. Ja. Og tok seieren. Hørte ikke ut som Petter var den heldige da. Vant første flip. Ja. Og kommer Jacks. Får ikke gjort noe med det. Nei. Det er to ekstremt sterke hender i heads-up-format, så... Penger måtte på. Petter trakk det lengste strået der. Det blir jo da interessant å se om Christian har lyst til å veksle inn denne chipen sin hvis Fenes finner flere sånn all-in-span og setter veldig mye press her. Da kan han føle at han blir litt short, og hvis han vil unngå det, da vil han veksle inn og få 400 000 ekstra i stekken. Ja, vi får se en flop her da. Dame 10-9, to hjerter. Treffer jo da to andre Fenes. Klokkerent. Christian har jo en open-ender. Litt sånn... det er jo en open-ender vi ofte kaller for gutshot da, fordi knekten er jo, selv om han får strid, er jo ganske dårlig. Ofte da. Ja. Blir jo plutselig slått av en kong også, så ganske... Ikke det han er ute etter. En sekser herimot hadde vært mye bedre for Christian. Det blir en check call her, ja. Vi får se en turn. Konge på turn her, og dette er også en av grunnene til at 8-7 ikke er så sterke på disse floppene. Knekten, da spiller han plutselig bord i stedet for en strid. Trenger en sekser da. Blir det to par for Fenes her, så kunne vi sette litt fireworks. I stedet for så ender Christian med 8 høy S-river. Det er ikke en river han vil bløffe veldig ofte, men når Fenes sjekker turn, så har han jo så å si aldri en knekt da. Men kan ofte ha to par og så videre. Treffe S-en her. Vil nok se et ganske stort bud fra Christian. Hvis han skal prøve å rappe knekten da, ganske naturlig, check call flop. Har jo bare 8 øy, vet jo at han ikke har showen han velger, men velger å gi opp. Vet at Toane har god pisa
bordet her. Og check tilbake. Ja, og beklager at jeg måtte forlate deg, Jon, men jeg, altså, du, det er jo så trygg på at dette her, det er ikke noe problem. Du kan sitte her alene, du. Våre engelske kommentatorkollegaer, de har jo de samme intervjuene som Sverre gjør, som kommer inn, og de var veldig nysgjerrige på hva som skjedde der mellom PSB og Thomas Iversen, så jeg måtte bare forklare dem at Thomas Iversen var på siste kula nå. De skjønner jo ingen verdens ting når Sverre er inne og rapporterer. For Norgesmesterskapet herfra og ut streames jo også på engelsk, som blir lagt ut på YouTube-kanalen til PokerNM. Steinbom med 10-6, limper inn nå. Fenes med knekt 8 suit. Og han tjekker. Konge 4-8. Igjen så er det Tor Arne som treffer i flopp og tjekker nå. Til Christian Kai. Og Christian Kai, han skal prøve å ta den ned her og nå. 6000 er budet. Og bak dør flush her også Penis. Velger å syne. Ja, begge har jo vekt og flush da. Vi ser. Nier på turn. Ja. Christian plukker jo da opp et gutshot. Ganske naturlig å fortsette på den tørnen her. Kan sette mye press på en 8 og en 4. Ganske naturlig kort å by på med 10 høy. Vi ser om han velger å gjøre det. Vil jo da at motstander for eksempel skal ha spar 10 i hånda. Syne med 10-2 i spar for eksempel. Men velger da å by. 17.000. Ja. Ja, da kommer vi et overkort til Tor Arne Fenes sitt par på flopp, og Tor Arne må jo på et eller annet tidspunkt må jo begynne å tenke at ja, men en eller annen gang så må jo Christian ha det, men det er ikke denne gangen heller. Jo da, men selv om han tenker sånn, så har jo Tor Arne alltid en god hånd da. Ja, nå kommer kastet. Ja, han gjør det denne gangen. Tredje par, det er ganske sterkt, men velger å gi opp denne gangen. Jeg tror rett og slett det er det at han har på en måte, det har kommet til showdown, Christian Kai har ikke hatt det, og så har det vært ganger hvor Tor Arne har gått over, og da har han fått kastet. Så jo flere ganger det skjer, jo mer sannsynlig skulle det, eller virker det da, at Christian Kai nå endelig har det. Og det er nok en bidragende faktor til at han kaster der. Ja, og så har han jo også et dårlig sidekort med tanke på at Christian vil jo ofte fortsette med disse gutshotene sine på tørn, for sånn kue og jeti som gir en open-ender. Det blokker han da, så er det mindre bløffs for Christian, og derfor velger Fenes å gi opp når han går fra second pair til third pair. Ja, og så igjen motbeviser jo, altså Christian, han gjør det jo igjen, så vi ser jo det, at, og det er ganske tøft gjort han, at han gir ikke opp disse her. Han er klar over at jo flere ganger han på en måte taper, jo mer sannsynlig vil det virke at han har det neste gang han prøver. Så til slutt så lyktes han med det. Nå har de kommet seg til flopp her, og igjen er det Penes som flopper best. Med bunnpar riktig nok da, på konge, dame, S med to hjerter. Ikke stort der for Christian. Nei, absolutt ikke. Tjekker og Tor Arne byr. Ja, her er det ikke mye for Christian å gjøre, men litt interessant å se. Tor Arne tjekker tilbake av til second pair. Her har han bunnpar og byr. Trenger ikke like mye protection. Jeg er selvfølgelig kanskje litt redd for hjerte eller knekte og ti, men ja, ta han nok en pott der. Så langt er det Tor Arne Fenes som har dominert i denne semifinalen. På andre bordet så er det Petter Solliberg. De fem offsuit limper inn her.
TDS med 10-9 ut. Ja, her har vi jo da en hånd Christian Reisa på begynnelsen. 10-5 off. Så interessant at han nå velger å limpe da. Men som sagt, han har bare 15 big blinds, så da vil vi se mer limping jo færre big blinds spilleren har da. Og Fenes har han dominert som vanlig. Han sier opp. Ja, fin hånd for Fenes. Tinnis ut. Og Christian kaster. Ja. Ja, vil nok se Christian ha noe limp folds, limp calls og limp jams da, mot Fenes in race. Når han er såpass short. Dette var nok en av de svakere, så han går i møkken. Så er Tor Arne Fenes så veldig at han gir skjenk. Ja, det har vi sett gjentatte ganger. Disse dårlige hendene går rett i mørken. Han er ikke villig til å spille så mange hender, Fenes. Venter heller, og det har lønt seg nå. Truffer bra. Vil innom Twitter en liten tur her for Preben Helvik. Lurer på om vi kan sende reporter bort på 8-game-finalebordet for å sjekke hvordan det ligger an. Du vet hva, Preben? Vi har vært way ahead of you. Sverre har vært innom der. De er nede på heads up. Henrik Tollefsen røk ut på tredjeplass. Det er Tarjei Forus og Tor William Morstøl som sitter nå og spiller heads up om titlen. Og Sverre titter innom så fort det skjer noe spennende der. Og da er det Christian Kai da, som limper inn S-knekt denne gang. Fenes sjekker 8-4-9-9 konge i flop. Ja, her ser du da Christian som vi pratet litt om. Han limper 10-5 off. En svak hånd. Denne gangen var han klar for at Fenes skulle pumpe det opp, og han kunne få på alle skjøtongene. Limper en så sterk hånd som S-knekt. Skjønner ikke det her. Se her. Ja, bedre enn storblind, og bør være nok det. Ja. Ja, han misklikket der faktisk, og ristet litt på hodet, så det ble minbet, men denne gangen så var det nok allikevel. Ja, det er en ganske naturlig flopp å by en big blind på uansett, så det er ikke så mye å si. Du, sånn litt mellom slagene her, så Rune Kjørn, Jon, vi tar den nå, vi har tid til det, for det er ikke sikkert det blir så spennende neste ånda, for jeg avbryter deg hvis den blir det. Rune Kjørn, han lurer på hvordan pokerkalenderen din ser ut resten av året. Jeg regner med at det er deg han spør, og ikke meg. Neida, han gjør det. Det er hashtag Jon Skytepokers, og det er deg. Nei, si det. Jeg skal i hvert fall til Irish Open neste uke. Så blir jeg testet meg litt der også. Det er jo et par år siden jeg har vært der med NM nå, så må jeg jo tilbake igjen. Prøve oss, og så... Ja, kanskje en tur til Praha etter det. Der går noen 10K PDO-turneringer i Rosfordov. Ja, din favorittby, hvor du som regel alltid gjør det da, sånn resultatmessig. Ja, Rosfordov er litt utenfor Praha, ja, men det er jo Europas største kasino, og der går det mye bra, så vurderer jeg en tur der. Og så blir det jo EPT Monaco etter det. Ja. Får vi se. Ut, ja, du trenger ikke å planlegge din lenger enn det. Nei, jeg har jo planlagt egentlig mye lenger også. Ja. Vurderer Triton Montenegro, men det er bare en vurdering. Ja, ja. Men så skal jeg til Paris og spille VSOP Circuit, for det varer fra 22. til 28. mai, og 28. mai begynner jo da VSOP. Så da er planen å være der i 7 uker i Vegas i sommer. Ja, du vant jo ring her i Tallinn for ikke så alt for lenge siden. Ja, og da fikk jeg jo en invitasjon til VSOP, hvor alle de som har vunnet ring eller bracelet, de skal komme og spille en turnering. Jeg tror det er $1 million i potten der. Koster ingenting å være med, så... Må jo bare dra bort og prøve med på den. En free roll med $1 million i premiepotten, det er greit. Det er de færreste forut, så det må du jo spille. Ja. Du vant jo en Potter-Vitoma-turnering i Tallinn, og da får man en ring hvis man vinner et World Series of Poker Circuit-event. Så, nei, men det høres bra ut. Så har du flere spørsmål til Jon, så bruk Twitter, eller beklager, X, med hashtaggen... Poker-NM. Tor Arne Fenes som sitter på knappen her med pocket 3. Han, skal vi se hva som skjer. Han høyner til 16 000. Ganske tung. Christian Kai Steinbo med 10-8.
ute. Og det er Suit. Nå ser han flopp da. Ja, han syner. Har nå har han reloadet. Nå har han tatt og vekslet inn den skjetongen som gir han 400 000 til. Så sitter dypere nå. Floppen konge 6-9. Tor-Arne Fenes sitt par er fortsatt beste... Beste hånd, ja. Men det er dette beryktede hulldraget da, som ofte kommer, for Christian Kai Steinbo har bakdørt flush også. Fenes byr 10 000. Det har vært mange hulldrag for Christian. Ja. Jeg tror ikke han har truffet en av de enda. Nei. Litt frustrerende. Det var jo litt det vi pratet om, at nå følte kanskje Christian at han ble litt short, ble litt pushet rundt, og da vil han reloade og få litt mer spillerom igjen. Jeg kommenterte jo... PLO-finaledagen i går. Jeg er så lei av å si hulldrag nå, at det... Ja, det skjer jo hver hånd i PLO. Ja, det gjør det. Det var liksom dag 1 også med PLO full dag, så ja. Nok nå. Ja, jeg var jo der også. Ja, det var... Jeg tror jeg må se hva dere kommenterte på de to gangene jeg var innom. Endte jo like dårlig hver gang, men... Nei, det var jo bare meg da, og jeg er jo snill. Ja. Ja, hadde to interessante bløffer både i Pelone og Main, følte jeg. Ja, så vi at Steinbo han slo om her, og Fenes han synte de nødvendige U2. Kommer det et S på turn? Det er jo egentlig Fenes sitt kort. Dette er ekstremt... Ja, at Fenes finner syn med par og tre der, han har veldig mange andre hender enn heller kan syne. Som er mye bedre, som har mye mer ekkort, mye mer spillerom. Her tror jeg nok Fenes tenker at han checkraiser mye gutshots. Og så lenge ingen av de treffer, så tror jeg tre og paret mitt er bra. Det finnes veldig mye gutshots og noen open-enders her. Går check, check, og så kommer det en syver som treffer Christian Kai Steinbo. Klokkereit, han har nå strit. Ja, ikke bare strit, han har nøtt. Ja. Ingen hender kan slå han. Og ja... Det ser jo litt ut som for Christian her at Tor-Arne kan ha en konge. Så vil nok Tor-Arne komme til å size litt opp igjen. Nå går det check-check på turn. Begge virker litt redd for S. Ja. Får vi se da. Det ligger 96 000 i midten. Og Steinbo, han byr. Så ikke skjetongene der. Nei. Dealer tar seg... Oi. Tid, ja, ok, 150 000. Ja. Dette kunne jo da funket hvis Tor-Arne river to par, sånn 9-7, 6-7, kongesiv og så videre. Men med par 3, så blir det vanskelig å syne. Opp på 549 000 da, så har 149 000 igjen fra... Nei, unnskyld, jo, fra den første kula. Stemmer det. Så ja, selv om stekset ser ganske like ut, eller, ja, så har jo da Fenes et ekstra liv i tillegg da. Ja da, det er viktig at vi presiserer det, for vi får jo sikkert inn litt nye seere sånn etter hvert, og som kanskje da ville tro det var over hvis... Christian Kai Steinbo hadde klart å ta alle disse tongene som Fenes har foran seg akkurat nå. S4 nå. Åpner til 17 000. Synes vi har spilt veldig lenge på 3000-6000, men det er kanskje bare meg. Jeg tipper vi er oppe på 4-8 kanskje, siden han åpner så stort. Nesten 3x. Jeg lurer på det, altså. Grafikken sover litt igjen. Har jo gjort det noen anledninger. Kan det være at han bare åpner stort også, siden de sitter så på stypt nå? Nei, da, ja, 8000. Ja. Nå har vi også en ny valør i spill. Det er de rosa skjetongene. De er verdt 100 000. Tror jeg, ja. Så han fikk 4 av de. Ja. Når han tok det ekstra loddet. Første gang vi ser. Ja, for det å til slutt sitte da med totalt 1,6 millioner, det ville blitt ganske mye hvis man skulle ha disse små valørene. Ja. Så selv om Tor-Arne har ekstremt mye mer skjetonger foran seg i antall, så er det bare 100 000 mer på grunn av disse 400 000 skjetongene til Christian. Jeg stusset litt da jeg så skjetongen og stekkene satt opp her. Tenkte jeg, herregud, så mye chips. Er det nødvendig å ha så mye i mindre valører? Det er jo alltid fordi disse rebuy alltid kommer i største valør. Ja. Ja.
på andre kula, eller ja, second chance kula. Ganske like hender her som ser floppen 10, 2, 5. 7, 6 hos Christian, 7, 4 hos Tor Arne. Tor Arne som byr 10 000. Etter at Christian sjekket flopp, da blir det kast. Ja, det er litt sånn standard eksempel. Første som byr vinner når begge er syv høy. Og Tor Arne hadde initiativet, så han tar den ned. Ja, vi hører da Christian prate litt med railen sin da. Det er alltid gøy. Spennende. Ja, de er jo nysgjerrige på hvordan det går, og det er ikke så lett å se fra avstand hvor mye Christian Kai sitter med, spesielt ikke når det er sjetonger som ikke alle har sett før. Det er bare de som har spilt heads-upen som har sett dem, og det er ikke alle de sjetongene som var i bruk i de første innledende rundene heller, så her er det ikke så lett å ta på øyemål akkurat hvordan det går med den du heier på. Nei. Tor Arne Fenes med konge knekt suit her. Han slår om, eller var det et syn? Ja, det var tre better til 51 000 etter at Christian Kai Steinbo spilte opp til 17. Ja, nå ser vi da at grafikken viste at det var 4008, så det stemte nok i sted også. Jeg gjorde det. Nå gikk det 17. Fenes går 3x og tar ned. On point, begge gangene, den tre better. Akkurat 3x. Tre ganger så mye som Christian legger på. Konsistent. Begynner å nærme seg en time spilt da. Jeg prøvde å se stacken til Petter Soliberg. Nei, til Thomas Syversen bak der, men det var ikke så lett. Nei, det var Solibergs stack som vi så da. Det var for lang avstand, bekreftet det jeg sa om å stå på railen. Ja. Men sånn at Rå Sverre er på ballen, skjer det ting der ute, så kommer han inn. Ja, jeg liker de innslagene. Ja, det er veldig, veldig flott å kunne følge litt med der borte også. Ja, selv når det er liksom ett tebord, når man har et outer table, og får litt informasjon der også, det er... Når det bare er to bord igjen, da. Ja. Så er det gøy. Vi er jo... Både du og jeg er jo... Vi følger jo med på poker, og vi ser jo på poker også og finner glede i det, og det tipper jeg også at brorparten av seerne våre gjør. Og da er det alltid gøy å få med seg alt. Man har alltid lyst til å se alt. Det, man må ta noen valg noen ganger. Ja. Denne gangen er Defender Fenes. Med 8-6 off. 10-5 hos Christian Kai, og flopper to par her. Men det er dette beryktede hulldraget da for Tor Arne Fenes. Ja, the tables have turned. Nå er det Fenes som er gutshot her. Ja. Ja, så det er begge back to flush i tillegg da. Kommer nok ikke til å gå noen vei. Spørsmålet er, tar han en aggressiv ruta jeg har sett Christian ta noen ganger? Eller blir det bare et syn? Kan jo finne kastet av og til. Men, ja, 14.000. Her i budet. Nå går Christian Kai litt lavere. Ja, blir 35-40%. Treer på turn. Ja, naturlig å ikke gå så stort når du topper. Og har jo til og med en kløver. Så jeg er ikke så redd for så mange turn her, Christian. Og ja, en hjertetre tror jeg han i hvert fall ikke er redd for. Så her kommer vi nok til å se nok et stort bud. Fenes har allerede sjekket. Ja. Vi nok tipper han går minst halv pott. Vi har sett Christian gå stort flere gjentatte ganger da. Ja, det var derfor jeg
på en måte bedt meg merke i det at han gikk lite på flopp nå, at han kanskje har lagt om strategien der litt grann, kontra det han gjorde innledningsvis på første kula, men her kommer det et sånn stort bud som du forutså. Byr 50 000 inn i 62. Stemmer det. Nei, det handler nok litt mer om at hånda hans trenger så lite protection, er ekstremt sterkt. Flopp og to par trenger ikke gå så stort da. Men problemet da er at hvis man kommer seg til showdown og du varierer på budstørrelsen da når du har disse sterke hendene, så blir jo det etter hvert i lengden hvis man kommer så langt noe som motspiller kan plukke opp. Absolutt, men det handler litt om botekstur også, og du så jo når han hadde S-knekt på kongen 9-9, bydde bare en big blind. Det holder det ofte, så... Ja, var det ikke en feil han gjorde da? Ja, han bytte under en bygdmann, eller... Ja. Det blir bygdmann, til slutt i hvert fall. Men jo da, det finnes mye strid og flushlag der, og han kan absolutt size opp på den floppen. Men kan være at han hadde blitt litt større, hadde han ikke holdt kløvertid da, ja. Og heller hatt en annen tier. Vi får bite oss merke i det, og så får vi se hva han gjør neste gang han da ikke har... så mye styrke de gangene han bare prøver å ta den det der og da. Se om han balanserer det der da. S6 for Tor-Arne Fenes går til 17 000. Knekt 7 for Christian Karsteinbo. Han forsvarer Soreblind. Syner de nødvendige 9 000. Toppen kommer 4 konge-konge. Som så ofte så er det ingen av spillerne som treffer. Sjekk fra Steinbo. Fenes byr og får kastet. Ja, lett å ta ned den på kongen 4. S-høy er som regel best der. Fikk akkurat inn en lang melding fra Riese som vi så på T-bord i sted. Jan Arne, ja. Ja, han synes det var hyggelig å spille med meg, og synes det var lærerikt, så det er jo bra. Skal prøve seg videre i morgen, sier han, i Turbo. Også da Thor Hansen på torsdag. Thor Hansen Memorial, som er en veldig fin turnering. Ja. Det er en bounty-turnering, og det er alltid moro. Absolutt. Har jo en veldig god venninne med som vant den i fjor, som jeg har reist mye rundt med... Da var det GJ, hvis du akkurat? Ja. Georgina. Jones. Ja, noe sånt. Ja, da, kaller du bare for GJ. GJ Reggie. Ja, riktig. Ja. Så det var kult. Slo vel ut. Var det nesten bare nordmenn for finalen? Ja, det var det. Og hun som er opprinnelig fra Wales tok de en etter en. Ja, hun var jo på Norges besøk i sommer, så hadde gleden av å spise middag sammen med Georgina og flere andre hyggelige mennesker. Hos Ylva, Ylva Torsjø, som hadde vi invitert, og Tobias Leknes var der, og det var veldig koselig lag. Og flere, selvfølgelig. Tier på tørnet her har gått litt stille og rolig for seg. Kai Christian med hulldrag på flopp. Jeg lurer på om han tjekket tilbake. Ja, jeg tror han gjorde det, faktisk. Du ser jo mikset litt opp her. Han vet jo at han ikke har showdown value. Vil ta et gratis kort, han har back to flush. Grunnen til at han velger å tjekke tilbake flopp her, er at han vil ikke bli check-raised om å kaste dette draget sitt og back to flush da. Så treffer han på river og har noe beste hånd. Det spørs om han får noe særlig ut av Fenes her. Fenes sjekker. Ja, skal mye til, men damehøy kan være nysgjerrig i den. Det tror jeg vi får svar på. Det ser ut som at Christian skal prøve å by. Ja, ganske naturlig å by her når han går og sjekker hele veien. 16 000 var det det. Nei, 21. Det var en gul mer enn det jeg så. Ja, litt å holde på der. Det er jo litt interessant da, fordi Fenes, hvis han tenker at han ikke har så mye showdown value her, så har han jo en hånd som blokker striden da. Kan jo eventuelt gå for en check race, men velger bare å kaste. Ja, vi viser opp. Ja, bløffer ikke dame 5 der, viser han. Nei, det var jo ikke med hensikt at han viste opp der, men... Nei, det så vi. Men det er jo litt informasjon til Christian da. Ja, ni bort informasjon der. Ja, for her ser Christian, ok, han blokker striden. Han velger ikke å sette noe press. Han er damehøy, han velger ikke hero call med. Da kan plutselig
Ja, Christian prøver å få han av mye høye kort. Og ja, ikke vær så redd for disse check raises som han fikk i stad når Fiennes hadde to par da. Når han blokket streeten. Ja. Og så vet jo nå Tor Arne at Christian Kai vet at Tor Arne vet at Christian Kai vet at også er vi i gang. Det kan alltid være en interessant dynamikk det også. Se her, Tor Arne Fiennes, konge 4 suit, åpner Christian Kai Fiennes med S6, velger å bare syne. Floppen kommer knekt, 10 dame, 2 kløver, det er hulldrag for Christian, men det er til Broadway. Og Tor Arne Fiennes har åpent stridrag med flushdrag. Ja, interessant flopp her. Fiennes fortsetter han etter at Steinbo har sjekket flopp, 15 000. Ja, veldig naturlig å fortsette her. Har til og med litt showdown, vel, selv om vi ser at Christian har best hånd for øyeblikket. Så også at blindene gikk opp. 5000, 10000, så pottene blir større nå. Spar 4 på turn. Treffer Fiennes, som nå har beste hånd. Ja. Christian blokker da det vektor flush-draget her da. Med spar S. Ligger både 2 kløver og 2 spar nå. Spørsmålet er om Fiennes vil se en gratis river, eller om han vil sette press, prøve å få en tier knekt, og så videre. Han vil sette press og byr 55 000. Ja. Og da er den over. Ja, lett kast for Christian der. Fiennes trodde kanskje at han bløffet der, eller ja, semi-bløff i hvert fall. Og mens han leder faktisk med fyren der. Tar tilbake litt da. Henger jo ikke med hodet akkurat Christian Kai Steinbo, i hvert fall ikke ennå. Men er nok litt stiv i nakken, tror jeg. Det er ikke så rart, for de aller fleste, i hvert fall disse to her, har spilt veldig mye poker i disse dagene. Og du vet jo hvordan det er. Du har sittet lange dager du også. Det trengs litt massasje. Ja, du er flittig. Du er flittig, jeg har håpet å si. Du er tilhenger av massasjen mens du sitter på bord. Ja, jeg prøver å holde meg til kun hold dem. Når jeg spiller hold dem, kaster så mye, da kan vi ha massasje. Heads up kan vi ikke ha massasje. Nei, det går ikke. Men, ja. Du har aldri sett meg ta massasje når det er 8-game, for eksempel. Nei. Da liker jeg å følge med, reise meg opp litt og skikke, ikke sant? Det er sant, men her, nå skal vi følge med her, ja. For det er åpent stridraft. Det er strid, og så kommer det en femmer på turn. Christian har jo da toppare her. Det er klart den femmeren, ja, da han second pair, syveren var toppare, men den femmeren er jo litt irriterende for Fiennes. For nå ligger det jo 4 til strid i bordet. Han er litt mer synlig, den striden som han har. Ja, velger å bli 2 store blind, halv pott. Ja, og nå taper han jo plutselig til 9-8 og 8-4 også da. Men selvfølgelig en veldig sterk hånd. Christian har underreppet hånda si litt, og håper jo da at hvis Fiennes seg på en bløff, så er best hånd. 20 000 og syn, 80 000 i midten knekt på river. Ja, bra for Christian at det ikke kom en konge eller 6. Det kunne vært litt trøblet for han. Ja. Får vi se her da. Han ville vel, han hadde vel måttet syne, så ja. Han hadde ikke tatt mer enn det Fiennes bestemte seg for å prøve å få verdi. Ja. 55k. Ja. Litt over halv pott. Håper da at det er noe topar variant. Et eller annet for Christian her. Christian blokker for eksempel ikke en 8 da, hvis Fiennes har en open-ender med en 8-er. Så det er jo noe han sitter her og vurderer og tenker på. Bløffer han med et flush-drag, en 8-er et eller annet, for han har jo ikke noe kløver, ingen 8-er. Vurderer om han skal syne her. Med, det er jo nå tredje par. Tror ikke vits å gjøre hånda om til en bløff. Så det blir nok fold eller call. Velger å syne. Og får dårlige nyheter nå. 426 000. Det er vel all time low.
Altså hvis man da tenker på etter at han veklet inn livet sitt, riktig nok. Ja, absolutt. Da er det jo 3-1 Chipley da. Det er det. Nå, ja, når Fenes veksler inn, hvis han trenger i det hele tatt å veksle inn det livet, det er jo ikke sikkert. Nei. 791.000 og har fortsatt 400.000 bak Tor Arne Fenes. Ja. Det er fortsatt ganske dypt her nå. Effektive stacken hos Christian Kai Steinbo, 426.000 som er 42 ganger storblind akkurat nå. Ja. Selv om ikke grafikken viser det, så har jo Fenes 400.000 bak. Så han har egentlig 1,2 millioner da. Ja. Det er jo litt tid. Det har det. Selv om han ikke kan ta på de helt enda. Så er det et ekstra liv. Fenes som har åpnet her. Jeg lurer på om blindene har gått opp, ja, at grafikken ikke har fått det med seg igjen. Ja, det ligger jo... Nei, det, altså... Hva ligger det foran Steinbo her, da? Det ligger jo 8000. Ja. Nei, det lå 10. Det lå 10, ja, det var 10. Det var bare mange røde. Ja. Og her kommer trebettet til 65. Han limpa. Ja, det var det han gjorde, ja. Limpracer her. Limpracer. Ja. Det er det der. Da har det ikke gått opp. Nei. Det ble litt fint av at han brukte rød, og checkfacen fungerer den. Ja, Fenes synes at... Nei, limpracen, mener jeg. Ja. Fenes synes at Knecht 8 var litt for sterk til å checke der, og valgte å race. Det ble han straffet for, fordi Christian gikk over og måtte kaste Knecht 8 der. Der kunne vi også hatt noen spennende flopper. Knecht 8 mot 10-9. Det finnes mye topar og street og varianter der hvis de clasher. Ja, og med så solide pokerspillere som er videre til semifinale i årets heads-up, så... Altså, vi hadde ikke forventet at noen skulle ryke tidlig i noen av disse, for da må det en sånn setup til. Det er det som må skje. Men nå skal vi se her. Det stammes ut for Fenes. Jeg ser at grafikken er feil da. Fenes er storblind. Så jeg tror ikke det var en limpis da. Nei, det har du. Det er veldig godt poeng. Det var nok en race, ja. Og Christian gikk over. Ja. Så grafikken var feil. Vi beklager det. Her er det altså Fenes i storblind. Det står at han er bøtten. Men det får vi nok snart tilbake. Ja. Ja, det er 6-3 suit hos Steinbo. Og det er 3-bet fra Fenes. Det er i hvert fall korrekt, og der må han kaste. Ja, det blir jo litt... Ja. Det er godt du så det sånn umiddelbart, Jon, for da blir det jo følgefeil. Ja. Får vi se, ja. Og følge godt med når det rettes opp igjen. Ja, de fikk fiksa det der. Ja, de har fiksa det nå. Ja, ok, greit. Ja. Men først viste jo S damehånda, ja, de og det ble jo feil. Ja. Og så viste de 6-3 at det race, og nå ser det ut som vi er good igjen. Ja, det er korrekt nå, forhåpentligvis. Jeg har ikke sett grafikken enda, men jeg bare stoler på at det er det. Det er Woos ute i salen. Ja, det er nok noen 8-game-hender som går en eller annen vei der, i hvert fall. Ja, ellers og kan det være noen heads up, som... Ja. Men de sitter der, de. Bak der. Ja, Syversen vi ser nå. Ja. Den andre semifinalen. Akkurat oppe i høyre hjørne. Ja, det var en veldig solid rail på finalebordet i Fixed Limit tidligere i dag. Så solid at Espen Sandvik synes det var litt grann kleint en periode. Ja, såpass. Ja. Jeg snakket litt med Espen ikke så lenge etter at han hadde vunnet, og han innrømte å ha en 9 minutter lang fotoseanse med NM-fotografen Thomas Starsa også, som jo er kjent for å få folk til å prøve å gjøre litt sprell. Ja, vi satt jo på nabobordet da, ja. I Main der, og så på, og han var stille, og Riese sa, du må jo rope når du jubler, hvis ikke ser vi jo at det... Han bare hender han opp uten å juble. Ja, og Espen sa faktisk det da jeg snakket med han, at det synes han var veldig deilig, for da slapp han seg litt mer løs. Han ble ikke liksom så forlegen, så han synes det, han satte veldig pris på at dere hauset han litt opp der. Ja. Han er jo litt beskjeden. Nå skal vi følge med her, for det er åpent striddrag for Fenes.
Det er hulldrag for Christian Kai Steinbo, som har beste hånda akkurat nå med kongehøy. Ja. Går det check-check. Oi. Og en sekser på turn, som fyller striden for Fenes. Yes. Vil nok naturlig begynne å bli her, og Christian har jo da en dobbelt gutshot nå. En knekt og syv vil gi han strid her. Så tror nok ikke Christian skal noen vei her. Han blir... Det ville vært skjebnesvangert om han går over her. 30 000 fra Fenes, for han har jo ikke noe ferdig hånd, men han har da dette doble hulldraget til strid her, Christian Kai Steinbo. Ja. Fenes har jo da sekken nødt, så han går stort. Ja. Unblocker alle par. Håper jo at Christian har et par her han kan syne med. Han velger bare å syne også da Christian Kai Steinbo, så treffer begge på river. Nå ligger det jo fire til strid i bordet, så jeg tror ikke Christian Kai Steinbo... Ja, vi får se hva som skjer da. Det er jo Fenes som snakker først her. Det ligger 100 000 i midten. Nei, han sjekker, og da kan jo Steinbo sjekke bak med showdown value her. Ja, litt av grunnen til at Fenes sjekker her er jo flushen fyller jo. En knekt er jo plutselig strid. Det er to forelinere her. Ja, det er det. En knekt og en syv. Ja, sjekk. Ja. Og Fenes, nei, Christian tenker jo, ja, nå har jeg tredje par. Håper at motstandere... Ja, at han har i hvert fall litt showdown value da. Håper han slår motstander og velger å sjekke tilbake. Det er jo litt tungt for Christian å se at motstander treffer gang på gang på gang. Ja, så er det spesielt når man har bommet så mye som det han har gjort. Ja. For det er ikke noe tvil om det at kortet har vært litt på Fenes sin side, men så har han jo spilt hendene sine godt også da, og fått betalt. Ja, absolutt. Fikk hun et stort bud der, det er det som er viktig. Sånne små forskjeller ser vi på når vi kommer så dypt som vi gjør nå. Fire igjen. Det spilles bra poker her. Ja, det har ikke vært så mange feil å finne. Nå skal vi til Sverre her. Nå var akkurat Thomas Hilsen all in på andre livet. Han er litt short her mot Petter, som har tatt en solid styring, så kan hende det skjer ting fort på nabobordet. Oi, oi, oi. All in da for første gang i den andre heads-up-matchen. Men Syversen er der fortsatt. Og her har de kommet seg til floppen 7-2-3. Det er flush-slag for Christian Kai Steinbo. Det er ikke stort der for Tor Arne Fenes, men det var jo Fenes som spilte opp knappen og fikk syn av Steinbo. Han fortsetter å legge inn et C-bet på den floppen. Så et smell av 12 000. Ja, han vet jo at han ikke har noe showdown value her. Ganske naturlig å fortsette. Ja. Har noen turn som gir noe gutshot. Open-ender. Så ja. Håper bare på å få kast av to høye kort, basically. Og Steinbo syner. Ja, skal jo ingen vei. To overkort, flush-drag i tillegg. Konge på turn. Den er rød. Det er jo litt interessant å se at Christian tar den rolige ruta her. Han velger bare å syne. Han har to overkort og flush-drag. Kan absolutt race flop her. Prøve å ta den ned. Dette handler litt om at Christian ikke vil sette livet sitt på spill så tidlig eller allerede da. Han sjekker da Tor Arne Fenes turn og får raskt sjekk tilbake. Så treffer Christian Kai Steinbo en nier på river og har nå... Han har jo for så vidt tatt beste hånden hele veien, men nå har han treff, og da er det klart, skulle Fenes by igjen hvis Steinbo hadde sjekket, så blir det jo lettere, men spørsmålet er jo nå om han kanskje selv går for verdi her. Ja, føles ganske komfortabelt å gå stort. Her prøver han å få maks verdi av en 7 for eksempel. 45 000 og... Fenes har, jeg lurer på om han allerede har kastet, ja, han har det. Ja. Raskt. Ja. No time to waste. Tror kameramannen tenkte at her skal vi få litt spenning når han har en tung og vanskelig avgjørelse, men det var litt dårlig timing. Ja, 8 høy der. Ja, deal å bytte. Da får spilleren alltid noen sekunder hvile.
Det er jo eneste hvil de får i headsetet. De hadde det smootheste dealerbyttet jeg noensinne har sett tidligere i dag, faktisk. Okay. Det gikk så raskt. Det minnte meg, jeg sa det jo faktisk også, det minnte meg om, altså, du har sett liksom, det, når de kommer inn i depoet i Formel 1, det var liksom bare så smooth, og det bare gled over, og Dealey var så lynrast med å sette i gang. Så det imponerte meg faktisk. Vanligvis så gjør det jo det de så nå. De slår av en bitteliten prat, og så hilser de kanskje på spillerne, setter seg ned og gjør seg til rette, men det var bare så silkemykt og elegant å se på. Ja. Det sier litt om dealerne vi har her. Mye gode dealere. Ja, dette er jo dealere som du tre første til oss hadde. Jeg bare sier at her skjer det mye på sidebordet. Det har snudd fullstendig. Det er nå Tarjei som har et solid initiativ i denne heads-upen i Mixed Games. Akkurat nå, en kjempepott hvor de er på siste gate i Stødd High. Bordet åpner kort, ligger 2-2-S7 for Tarjei. Det ligger 2-4-7 knekt for Tor William. Det er et syvende gates valg her for den shorteste av disse to for øyeblikket. Han har allerede stacket opp, tar en vurdering på om han skal syne eller ei. Men det ser ut som han går etter setongene her. Det ser at det ikke har skjedd noe på nabobordet akkurat nå, så jeg velger å holde det litt lenger gående her. Jeg lover å sette tilbake til Stig med en gang det skjer noe på nabobordet, men der ble det bare kast fra Fenes på forrige hånden. I mellomtiden så venter vi på denne hånden vi har her. Det er altså en hånd som kan være med å avgjøre hele denne Mixed Games-duellen. Spiller Stødd High. Det er et syn. Det er topar med S over toere her for Tarjei. Hadde altså et S bak og trekker S tidlig, og det kommer en topar, og det betyr en kjempepott til Tarjei Forus, som har tatt et solid initiativ om denne Mixed Games-finalen. Tilbake til deg, Stig. Ja, takk skal du ha, Sverre. Tarjei Forus, altså, som jakter Norges mestertitel, nummer to, vant nettopp Mixed Games i Dublin i 2013. Det begynner å bli en stund siden. Da var det Horse, altså fem pokervarianter. Det etter hvert ble til 8 Game. Det er jo fem av de spillene som man finner i 8 Game også, det er Limit-spillene. Tilbake til denne semifinalen, hvor nå blinde har gått opp, spiller 6000-12000. Fenes, som har åpnet knappen her til 25000. Steinbo forsvarer med 8-4. 10, knekt 2. Det er jo så høflig, Steinbo, at selv om han spiller en hånd, så svarer han på spørsmål fra forbipasserende. Sjekker den floppen raskt. Det er ikke stort der for Christian. Vet vi ikke hva Fenes har på hånda. Dyr 16000 så det ut som. 17 var det. Er nære nok. Og får kastet. Ble det aldri mer spennende enn det. Det kan altså plutselig eksplodere både i 8-gamen og i den andre heads-up-semifinalen nå. For det drar seg litt til, mens her er det ingenting som tyder på at Christian Kai Steinbo skal gjøre noe overilt. Det har ikke vært mange feil å se hos noen av disse to. Og da får vi vente eventuelt på en eller annen slags setup eller en cooler. Kongen i suit, den er pen heads up når man sitter på knappen. Den er pen uansett. Åpner da til 24000. Og Fenes syner. Nå tror jeg det er et eller annet som er galt, enten med kortleseren foran ham der, for det er andre hånd på rad at vi ikke ser kortene. Men vi ser at Steinbo, han flopper toppar her, bakdør flushdrag. Fenes sjekker. Og Steinbo, han sjekker. Dealer sa check, og synes Steinbo nikka, men det var ok. Jeg tror det var noe veksling der. Ja, da, det så ut litt som Steinbo nikket når Dealer spurte check, men han har ikke agert enda, det er helt riktig. Neida, han ser på han enda. Ikke noe tørn.
Ja, Blindo gikk jo opp. Det var vel i sted da. Ja da, var det. Begynner å bli store potter nå, kun på en flopp. 24 000 budet fra Steinbo. Gjør det jo litt ekstra spennende at vi ikke ser hva Fenes sitter med. Ja. Ikke noe som er verdt å syne 24 000 med i hvert fall. Nei, her gikk han jo ganske smått igjen med en veldig sterk hånd. Ja, og det, når du legger merke til det, nå får jo dessverre for Tor Arne Fenes sin del, ikke han fasit sånn som vi får. Neida, men han vet jo at han mikser opp sizingen litt i hvert fall. Det biter han seg nok merke, ja. Ja. Og... ja, vi trenger en ny kortsokk. Ja, det er det, det var... Men jeg er usikker på om det er kortene det er noe galt med, for som regel er det da ett kort, og ikke alle kort da vi skal ut til Sverre. Ja. Altså Stig, her på sidebordet så er det en kjempepott vi spiller, altså Omaha 8 or better, det er ikke noe low som spiller, så det ligger dame 2, 9, 7, 10 i bordet. Det er fixed limit dette spillet her selvfølgelig. En avgjørelse skal tas nå fra Tarjei. Det er Tor William som har... banket på. Jeg ser at det ikke er spill for øyeblikket i duellen fortsatt her, Stig, så vi holder det gående litt til, for dette er en pott som kan være med og prege fortsettelsen her. Det er en Tarjei Forus som nå har en ganske stor chip lead. All informasjon ligger tilgjengelig med tanke på at femte gata ligger på bord allerede. Vi venter fortsatt på at Fenes og grisene her skal fortsette, så vi holder det gående til denne potten her er over, eller vi ser at det blir action på siden. Men det er såpass lang tenking her på Forus at vi må nesten ta en vurdering. For å bare si igjen, det er ikke flush i bordet. Det ligger dame 10, 9, 7, 2. Det er Omaha som spiller, så vet du hva jeg har blitt vant til. Men nå ser jeg at det deles kort hos deg, Stig, så jeg setter tilbake, altså oppsummerer jeg her etterpå. Ja, det er til og med Omaha 8, så det er ikke noe lav som kvalifiserer her. Bare high hand som de spiller om, og her skal vi se hva som skjer. Det er... ene som har 6-4 suit. Ja. Stert å sverre å se at han kom til å høyne den. Og så er det jo, får jo se kortene igjen, det er jo ja. Greit. S10 hos Christian Kajsteinbo. Grafikken er på plass. Steinbo velger bare å syne. Ja, han gjør det. Dette er jo kanskje top of range. Kanskje beste hånd han bare velger å syne. 2-3 konge i flopp på... Steinbo er fortsatt best med Søy, og Tor Arne Fenes, han har, hva er det han har for noe, Jon? Han har et... gutshot. Ja, hulldrag da, som de sier på norsk. Velger da å begynne ganske naturlig. Back to flush også. Her har vi jo litt sånn Steinbo, han hadde jo en checkback, men litt lignende sånn, hvor han vil ikke bli checkraiser av så mye equity. Får vi se, tror ikke det blir noe checkraiser for Christian her. Vil nok bare syne med Søy. Vet jo at han ofte har best hånd her. Han har jo også back to flush da. Kløver S, ja. I bakhånd sånn. Liten linje, et litt opp. Kløver på turn. Ja, sånn som denne turnen her. Det er jo derfor, ikke sant, å ha Kløver S her. Han vet at når det kommer kløver opp turn, så er det ikke farlig kort for han. Det kan ofte hjelpe han da. Ja. For Fenes her, så er det lite gøy. Skal han by, så vil han bare sette makspress på en 3 og 2 år. Han vet jo at motstanderen kan ha flush her, og til og med en konge. 82 000 i midten, Fenes skal by. Og 47, ok. Christian Kai Steinbo. Nå har du en litt tung avgjørelse. Ja, litt over halv pott her fra Fenes. Vil jo selvfølgelig bare ta den ned med 6 høy. Kristian kan ikke gå noen vei. Han har nødt første dag her. Han har S høy. Og ja, blokker ikke noen 4-er, 5-er og så videre. Så er det det da. Det er når det er ikke nødvendigvis det budet som er så skummelt. Det er det potensielle budet som kommer på river som han frykter litt grann. Og treffer jo til og med Fenes på river her og har beste hånd. Ja, vil tro det ofte går check-check at Fenes tenker nå han så det veldig. Sjekker bare tilbake. Det har de vel allerede gjort? Ja, det gjorde han det i hvert fall. Ja, det var, jeg så, bare så det på kroppsspråk. Ja, du ser at han kom til å gjøre det. Ja, ja. Og det er irriterende for Christian som har synt hele veien med Søy. Ja, så ser du på det smilet der. Ja. Ja, det går
fortsatt Fenes sin vei enn så lenge, men dette kan snu så fort. Absolutt. Heads up kan alt snu ekstremt fort. Og det kommer bare til å svinge mer og mer. Jo lengre vi ser de spille, Blindern går opp. Ja, og så rapporterte jo i sted at Sivertsen var jo all in en gang allerede, og at han var fortsatt litt short. Nå vet vi ikke akkurat hva definisjonen til Sverre var der, men har mye mindre, i hvert fall enn Petter Soliberg. Men de sitter der fortsatt og spiller. Ja, spørsmålet er om Sverre ser det her rosa 100 000 skjetongene som ligner på de vanlige 1000. Det vet du også. Han skal jo stå og følge med på to bord samtidig, og akkurat nå er det nok mest fokus på 8-gamer, tror jeg. Ja, virker sånn. Ja, knekknings ut for Steinboen. En hånd skal spilles heads up. Holder til 24 000, to ganger Storblind. Dette er jo et standard level hvor de fleste bare åpner til 25 000. Det er så mye lettere ja. å bare hive på en skjøtong og si race eller ta fem gule da, og ikke si noe. Konge 5 for Fenes som syner. Ja. Naturlig vil se en flop med den. S8 knekt i flop. Steinbo som har andre parre. Fenes har allerede checket. Ja. Vi lovte seg et bud her fra Christian, og hvis det skjer, så nei, velger å sjekke tilbake. Og second pair. Dreier på turn. Dette er jo standard. Når du velger å sjekke tilbake en så sterk hånd, så vil ikke motstander flåte like mye sånn som Kongehøy. Og her hadde til og med Fenes en back to flush, så da vil jeg nesten aldri kaste. Med en gang du sjekker tilbake igjen, så tenker jeg ofte motstander, hvis han byr nå, da har han mye færre bluffs. Noen av bluffs er jo kanskje for eksempel 2-4 eller 4-5, som gir gutshot eller noe sånt da, men han velger å sjekke igjen. Håper jo da at Fenes skal fire river her. Men med Kongehøy så er ikke det noe poeng å ha når han har showdown value. Syver på river, og du får helt rett for Fenes han sjekker. Ja, og da kommer vi til å se at Christian kommer til å bli, og jeg tipper ganske stort. Nå er det på tide å få value. Så hvis vi kommer over med dette her, så hadde ikke jeg forundret meg, fordi Fenes sjekker neppe nest tre ganger. 48 000 i midten, ja, han går 35. Litt over 35, ja. Ja da, men det er tenker, stort nok. Jo. Minst halv pott da, men jeg tenker når han har hatt disse overbetta tidligere, så er dette også en fin kandidat å gjøre det med. Men ja. Det blir kast. Ja. Og dette er litt av det vi snakker om. Når han sjekker hele veien, da er det plutselig mye færre bluffs, og da vil ikke motstanderen syne med Kongehøy lenger. Mens på flop så vil motstanderen nesten alltid syne med Kongehøy. Men det er jo ikke lett for han å vite at motstanderen har Kongehøy, selvfølgelig. Men ja. Det er en av de. Ja, hvis du vil at motstand skal catch up, men ikke gjør det, så plutselig får du ikke verdier likevel. Tror Blinde skal opp om ikke så alt for lenge, men spiller fortsatt 6-12. Når de Blinde går opp, så vil Steinbo være under 30 ganger storblind. Så fremt han ikke plukker opp noen skjetonger i denne hånda eller neste. Ja, fin hånd for Fenes på knappen der. Dame knekt offsuit, konge 7 for Steinbo i storblind, han syner. Han er jo allerede under 30 ganger storblind, så det vil være enda verre. Fenes treffer i flop. 8 S knekt. Han sjekker. Ja, litt samme. Ja, og en knekt til. Var det ikke samme flopp og litt samme check tilbake en knekt? Begge to har samme strategi. Veldig interessant. Og denne gangen var det kanskje bra for Fenes å checke, fordi Kongehøy er mye sterkere på dette bordet, og mens Ja, men fordi det er parret bord, og det er mindre sannsynlig at Fenes har en knekt her i da Steinbo, hvis man ser det fra Steinbo sin side. Nå, mindre sannsynlig, jeg har jo sagt det mange ganger, mindre sannsynlig betyr ikke helt usannsynlig, så man skal trå varsomt. Men her kommer det et bud på 25 000 på turn. Ja da, problemet til Steinbo her er at han også må være redd for en 8 nå, for det er veldig naturlig å sjekke en 8 og by på turn her.
Velger å kaste, bra kast. Hadde han sittet dypere, så kan nok tenkes at han hadde tatt et syn til og sett hva som skjedde på River. Ja. Og kanskje som du var inne på at han kanskje ville synt med Kongehøy, litt avhengig av hva som kom der. Jo da, du ser de Kongehøy-synene, de skjer ofte på de første levelene. Etter hvert, når det blir dypere og man blir litt short, da finner man ikke like mange hero calls som i Kongehøy. Det er ikke det. Det er ganske standard. Men det er jo veldig deilig når man gjør det og har rett. Da. Det er en voldsomt god følelse. Estis ut nå for Steinbo på knappen. Og nei, ser ut som blindene fortsatt er de samme. Limper inn. Ja, absolutt. Knekt 6 ut for Fenes som sjekker. Sett andre trap til Christian her. Limp S-knekt, denne gangen limper han S-tissut. 9, konge 7 på flop. Det er noen bakdør-muligheter for Steinbo. Har beste hånda med Søy. Check, check. 8, da har han åpent striddrag. Det har også Fenes. Ja, begge får det. Fenes checker igjen. Og så sjekkes det tilbake, Hjerter Dam på River. Og begge blokker veldig mange straights her. Så spørsmålet er, vil noen bløffe? Jeg tror Christian tenker at hånda hans er for god til bløffe. Men Fenes har ganske naturlig bløff her. Og bløff blir det, 35 000. Ja, rett north of pot. Håper da at Christian ikke traff en dame der. Skal vi få dette hardcard-synet nå da? Nei. Nei. Det er et ekstremt vanskelig bord å syne på. Det er det. Det er så sannsynlig at Fenes har et eller annet der. Nå vet vi at han ikke hadde det. Nei. Det er ikke de bordene du vil syne Søy på. Blinder opp, spiller 8000, 16000 nå, snakker litt om at nevnte jo det innledningsvis at det kom noen store sprang her. Det der var nesten brutalt stort, synes jeg. Ja, det er rart ikke 10-15. Jeg vil tro det er det. Jeg trodde det var 10-15. Fordi vi spilte jo 1500. Ja, hvis vi ser på bordet her, så ser det ut som det er... Det er 8-16. 8-16, ja. Så her ser det ut som at 10 leveler senere, eller hva enn det er, at de har endret litt på strukturen. Ja, nå skal de på en måte ha en avgjørelse på dette her. Ja. Og det er brutalt for Steinbo, som da er under 20 ganger store blind. Og Fenes, det er urettferdig når han da har S-knekt i første hånd etter at blinde går opp. Ja, heldigvis var det ikke noe der for Steinbo, så lett kast. Det er verre når han har et S selv, eller nesten like bra. Men nå kommer det til å smelle om ikke alt så lenge, ikke alt for lenge, var det jeg prøvde å si. Ja. Det vil nok se litt med limping. Prøve å spille litt smallball, klatre sakte og sikkert opp for Christian her. Ja, snakk om limping. Første hånd. Så tror du kunne dette her, Kytte? Det er rart det aldri kommer lenger. Neida. Heldigvis kom til penger ganske mange ganger i heads up, men ikke noe finale. Enda. Men du fikk jo seier over din gode venn Christian Arstad, og det betyr jo litt grann. Det betyr ganske mye. Ja, det var en gøy og interessant match, det. Ja. Det er litt sånn merkelig når du møter din aller beste venn av de 64 spillerne i første runde der. Ja. Ja. Nå får vi se her. Har ikke fått noen flop. Hva er det vi venter på? Er det, jeg lurer på, har de... Er det Steinbo vi venter på? Nei, det ble vel en 3-bet fra Fenes. Ja, gjorde det. Eller? 50, jo, han, 50, ja, nei, Steinbo litt limpa. Ja, limp, så står det omfor en race, og Steinbo brukte lang tid på synet der. Ja. Det står så lite liten skrift her, at jeg så det ikke engang. S4-9 i flop. Steinbo er best, men det er, jeg håper å si, fordel Fenes nå med den floppen der. Mm. Limpkåler. Vi som studerer litt heads-up pleier å si at man skal ha ulike sizes og sånn.
Her har vi sett at Fenes har gått konsekvent 3x hver gang han skal race fra Storblind. Old school, så, vet du. Ja, ja. Old school til deg, Jon. Jo da. Den ungdommen, du, ble jo bare 30 her for ikke så lenge siden. Ja. Ingenting. Nei. Men det er gøy å se. Konsekvent. Altid 3x. Aldri vært 1000 skjetonger av, eller en skip av, liksom. Steinbo står omfor et bud på 28.000. Må tenke litt grann med Kongehøy, men 28.000 er mye for han nå, og blir tvunget til å kaste, har da 228.000 igjen. Så nå er det nesten halvannet liv, holdt jeg på å si. Ja, men der var det kanskje forskjell. Fordi han limpa 16 og forenes ikke til 58. Det er 3 ganger pluss 10.000. Ja, det går. Men det var på noe limp. Stemmer. Så der la han på litt ekstra. Ja. Første gang vi har sett høyere enn 3x. Men det var nok fordi det var limpa og ikke høyner. Men en gang det høyner, så blir en 3x mye større. 10-4 ut for Fenes. Ja, det er jo alltid en god følelse når motstanderen må gi deg de store skjetongene. Du ser jo at nå er de 2 store skjetong hver, ikke sant? Nå må veksle, og du får flere og flere, veksle. Det er gøy hands-up. Det er sånn, jeg pleier å nidle motstander litt når du alltid er sånn, skal du ha veksel? Bare få de store skjetongene hele tiden, det er fint. Min åpning fra Fenes går til 32.000, og Steinbo syner de nødvendige 16. 10-4 hos Fenes, dame 2 hos Steinbo. Snakk om veksling. Tredje rosa skjetong til Fenes. Ja, det er litt sånn der, det er litt sånn psykologisk opptak. Ja, det har litt å si i poker det. Psykologi spiller en stor rolle. Fenes treffer. Andre pare, Steinbo sjekker. Ja, igjen så har Christian disse high cards her da. Men det går check, check, flop. Otter på turn. Nå er det jo enda et kort Fenes kan target med bytøren. Vil jo ha velger en 6-er, eventuelt en 8-er da. Vil ofte se et bud her med 10-4. Selv om han ikke blokker noe stridrag eller straight. Checker igjen. Dette er jo litt problemet da. 6 på river og... Det ser jo ofte ut som Christian kan sjekke en 6-er hele veien. Og det er jo dette du vil ha verdi av før river. Men vi får se om Christian skal prøve å fortelle at han har den 6-eren. Nei. Tenk at han har showdown value med dame høy. Håper det går check, check. Kanskje han kan slå en knekthøy. Kanskje han kan choppe mot en annen dame. For eksempel dame 9 eller whatever. Dame 7, dame 5. Oi. 55.000, tungt bud. Steinbo har jo ikke noe å stille opp med her, men han sitter. Han har ikke kastet riktig ennå. Nei. Vil være skjebnesvangert. Hvis han syner her nå, da vil han være under 10 ganger storeblind. Ja, jeg tror han tenker litt på om han kan rappe 6-eren her også. Det er jo skummelt, fordi Fenes kan jo selvfølgelig sjekke en 6-er hele veien, han også. Det gir jo mening det. Tror det blir kast. Nei, det blir kast. Yes. Ja, nå kjenner han litt på det, og det er klart det er jo vanskelig også når Fenes treffer. Det må sies. Ja. Og igjen så tjekker Fenes ned til river med såpass sterk hånd. Håper jo at Christian skal finne på å bluffe her, men... Og risiko, det er jo en risiko ved dette her, Jon, å gjøre det, for plutselig så treffer motstanderen noe bedre. Ja, det er jo det som er så merkelig, at hver gang han gjør dette, så klarer jo aldri Christian å forbedre hånda si. Så han er heldig med disse checkbacksa. Steinbo snakker først. 5-3, også kjent som... Slæ. Takk, Jon. Jeg får aldri flåten til å gjøre det, eller da må han ha en god dag og være i veldig godt humør. Ja, ok. Så det er takk. Ja, forrige gang, eller før NM, når jeg var på T-bord, så
fikk jeg ganske mange snaps, spilte slær to ganger. Stemmer det. I hvert fall Oskar Vedde, han bare jublet. Han var i ekstase. Ja, ja. Hva var det? Nei, vi, alle vi som satt og fulgte med på det finalebordet, vi lo nok godt. Jeg gjorde i hvert fall det hjemme alene i stua. Ja. Jeg koste meg litt. S5 for Fenes. Snakker først på knappen. Han er jo oppe i over 1 million skjetonger nå. Pluss at han har den ekstra livet som er verdt 400k bak. Og setter bare Steinbo direkte all in nå. Det er stackstørrelsen til Steinbo som ja. Er årsaken til det. Steinbo 11 bigs, det er... Ja, ikke fullt 11 bigs i gang nå. Hadde han vel? Ja, jeg vet ikke. Ja, da, det var snaut 11 da, ja. Opp mot, men ikke helt. Så er det en naturlig jam der med S5. Nå må Steinbo finne noe hender, prøve å få seg en dobling. Nå ser du det på hele mannen, kroppsspråket, at han er ikke resignasjon, men han er nok litt frustrert over kortsnittet sitt, som helt riktig ikke har vært det beste vi har sett. Ja. Vi har jo vist mye heads-up her fra Norges mesterskap i poker tidligere, og så er det Fenes som vokter opp med knekter. Og her vil jo Fenes bare håpe at Christian har en trap, fordi Christian kommer til å limpe mye på dette stadiet. Noen av disse hendene vil han snap-call hvis Fenes jammer, og noen vil han snap-fold, basically. Og her vil jo Fenes bare håpe at han har en hånd han kan si noe alt med, men han går for en liten trebet i stedet for. Ikke noe jam her nå. Går til 50 000. Prøver å lure Steinbo litt inn da. Prøver å gi han så god pris at han føler at han må syne. Ja, hvis han har noe sånn suitor connector eller off-suitor connector eller et eller annet han kan se en flop med, så er det veldig bra for Jax. Du har liksom ikke lyst til å kaste 10-9 off her, for eksempel. Eller lignende. Så ja, dam 5 selvfølgelig. Naturlig fold. Steinbo kommer seg av, ja. Ja, veldig bra kast. Men nå er det jo bare sånn hakking og hakking fra Fenes. Ja. Og er jo, det er klart, når han våkner opp på hender og treffer også, så er det, da blir det fort enveiskjøring. Nå er vi på et stadie i denne semifinalen som blindestrukturen dikterer litt akkurat hva som skjer, for ofte så er det da den som får de beste situasjonene som vinner da med håndstyrke, men vi ser jo at Fenes prøver igjen her til Sydlandene med 8-6. Ja, da han gjør det. Bare hakker sånn forsiktig, og får han kontra, så kommer han nok til å kaste her, men det er jo vanskelig for Steinbo når han da plukker opp henne som knekt 2, som vi ser her. Ja, veldig interessant at Fenes racer 2x med når Steinbo er under 10 bigs i spill der. Ja, det er... prøver, det blir litt sånn, kan du være så snill, syne, man kan jeg få lov til å melke deg sakte, men sikkert, det høres ufint ut, men det er etter middag, så det får gå. Får syne nå da, 8-10-5 flopper igjen best her, det er ingenting, ja, det er ikke bakdør, flush, men ja. Det er ikke sikkert at Christian har råd til å komme seg til river her. Nei, en backdoor straight flush med et overkort vil man sjeldent kaste, men han er short da. Ja. Nei, kan du jo ikke syne nå når Fenes byr. Han må eventuelt ta en plan og finne på noe spill. Nei, det blir vanskelig altså. Selv om han byr bare 20 000, så gjør de 20 000 vondt de for Steinbo. Ja, det gjør det, men kan det være at Steinbo er nysgjerrig å se en tørn? Han vet jo at når Fenes åpner 2x på knappen, da er det mye reell der. Eller det kan være mye reell. Så, ja, vi ser jo at Fenes har truffet nå. Og han vet jo også at når Fenes har truffet, så har han sjekket mange ganger. Ja da. Det er close. Litt mer i stekken til Christian, så hadde han ikke kastet der. Nei, det er nok mest sannsynlig sant. Fått en ny Twitter-melding her. Ja, skal gå... Er det X-melding? Ja, du må gjerne. Har du fått et spørsmål? Ja. Skal vi ta det etter en hånd, så kommer det opp, for det kan jo bli veldig spennende, sånn veldig plutselig.
Nå brukte de litt tid på å veksle igjen da, for ja. Steinbo, så tror vi bare holder litt på den, men gi deg litt tid til å... Ja, vi skal til Sverre. Ja, for her, Stig, skjer det ting på nabobordet. Det er Thomas Iversen som akkurat har doblet opp. Han hadde S-knekt mot S-7. Ender all in pre. Potten var enorm. Og nå er det plutselig Syversen som har 8 millioner. Og Petter her på siden har også 8 hvis du regner med ekstra livet, for han sitter nå med 4 pluss at han har en kule til helt jevnt på nabobordet. Ja, da har de vært å naske av skjetonger et eller annet sted. 8 millioner har de nok ikke med 800 000. Ja. De feil var svære med det. Oi! Det ble sett her er Steinbo all in på TV-bordet. Og 104.000 damer gis ut for Fenes, og det er et syn. Det er et syn. Og da er det for turneringslivet til Steinbo. Han er foran. Dette er, som Jon sier, det spiller seg selv. Ja, og da, han har 6 storblind, og damen gis ut. Det er en ekstremt sterk hånd. Heads up mot... Hvis blinde har gått opp til 20.000, 6 storblind. Det har de, mens vi var hos Sverre. Og denne mannen sitter jo trygt i båten. Det gjør ikke Steinbo, som treffer en toer. Det er en kløver der. To toere. Ja, da må så den første i døra, ja. Og ventet ikke på den andre. Må han? Rønner. Altså flush, eller nierde dame. Det er rønner, ikke sånn. Ja. Og nå er ikke den muligheten der lenger, så da ble det aldri mer spennende enn det. Og Steinbo, han får den doblingen som han har ventet på. Som han sårt trengte. Ja, det Fenes gjorde han. Traff nieren, men det er ikke nok. Men samtidig så er det jo, selv om han får doblingen der, så er han jo da bare oppe på 16 ganger storblind. Nei, mindre, han hadde 6. Han hadde 6. Ja, men han hadde vel noe innenfor? Nei, 124. Ja, 100, ja. Ja, det stemmer det. Så han har 248 nå. Det er vel 12,5 bigs. 247 står det her. 247. Hvis han hadde 124, så ja, helt... skulle han ha 248. Ja, grafikken har levd litt sitt eget liv. Men du kan, nå kan du ta det spørsmålet på Twitter. Ja, Lise lurer hvorfor vi velger å sende en semifinale i heads-up. Jeg vet hva som kommer. I stedet for heads-up i 8-game. Ja, det jeg vet hva som kommer. Fordi Lise, hun er Lise Vettavik her. Hun er jo 8-game-entusiast, men det er så enkelt som at det er et ressursspørsmål, Lise. Så er det også en gang slik at 8-game, det er for viderekommende pokerspillere. Nå sender vi poker ut til det norske folk, og da er det Nordic Hold'em som er det enkleste varianten å forstå. 8-game går litt over hodene på folk, og vi har jo vist det 8-game i fjor, viste vi jo 8-game-finalen, så vi kunne ikke gjøre det i år. Men jeg skjønner at både du og veldig mange andre vil ha det, meg inkludert og Jon inkludert, men det er jo en fryd å følge med på disse semifinalene i Heads Up. Nå skal vi konsentrere oss om den hånda her, så jeg kommer tilbake til tweeten etterpå. Fenes som treffer igjen. Ligger 80 000 i midten. Ja, han åpner knappen med kongen i, treffer bra. Sebet. På kast, og da er... Ja, alt er ny huset, hører vi. Det er ikke noe som helst tvil om. Og til og med Steinbo smiler litt nå, selv om han er nede på 10 ganger i storeblinden. Men Lise skriver også her, jeg så det nå. Fint med kytebyen. Deilig med folk som vet hva de prater om. Hvilke titelturer skal kyte spille de neste dagene? Hvis du hører kyte nå over Alferen, da. Ja. Altså, jeg trodde vi hørte Alf gjennom veggene, men det var på... Ja, nei, det var gjennom mikrofonen, altså. Ja, Alf Jakobsen vi snakker om, da. Ja, hvilke titelturer skal du spille de neste dagene her? Nei, det er vel bare en igjen, da. Det er jo det, ja. Det er turbo. Ja. Du er jo ikke gammel nok til å spille senere enda. Nei, ikke det. Det er godt, det er det. Nei, det blir nok bare turbo på meg, også kanskje noen high-roller-turneringer, kanskje noe mixed, vi får se. Skal nok ta litt fri, ha dama med meg til Bratislava, så kan ikke bare spille poker. Nei. Det er en fin by, det er mye fint å se. Men hun satt jo og spilte poker da jeg var ute og hentet deg, så spent på hvordan det går. Nei, hun er dessverre ute, men det var en turbo da. Ja da. Så det var hun sin første turnering noensinne, så nå har hun fått prøvd det. Ja, veldig taktisk klokt av deg å få en interessert i poker, for da er det litt lettere å... Oi. Ja, nå skal vi se her, Christian Kai Steinbo.
Han ser ned på kongen 9 og 9 Fene. 9 big blinds. Ja. Fene setter han direkte all in. Nei, han høyner til 500 000, så det ikke... Jo, han har 500 000, ja, fordi Steinbo jo 177, ja. Så bare grafikken kunne bare... Sagt 177, spiller jo ingen rolle. Og Steinbo med litt hodebry, sitter og klør seg i hodet hvis han syner her, så har han en veldig fin situasjon med tanke på at han har Fenes dominert. Klarer du å finne det synet? Ja, dette er en hånd som normalisert skal synes med. En av grunnene til at han tenker litt her er jo fordi Fenes tenkte veldig lenge med 6 big blinds hjem, og damen is ut. Så kan det at han tenker at Fenes er veldig sterk her, men kongen er nok for bra til å kaste. Ja, han syner, og da kan han få en dobling igjen her da, men løper jo av seg det han vant sist gang. Men det er jo alltid en bitteliten fare. Gjett hvem Alf Jakobsen heier på. Han liker jo Steinbo, og Steinbo svarer jo Alferden også, men det er jo selvfølgelig Tor Arne Fenes. Alferden og gjengen var på reglene, og jeg spilte heads-up mot Fenes en gang i Tallinn for noen år siden. Her kommer floppen på Totteknekt. Ok, noen delingsmuligheter da. Mange delingsmuligheter nå, ja. Den første umiddelbare er en knekt. Dame. Ok. Ja, nå spiller jo ikke kicker lenger nå. Nei. Men begge kan jo fremdeles vinne potten. 9 eller 10. Eller Tor som slår ut, og så er det paring, og da er det deling, og det er jo så urettferdig. Ja. Føler Steinbo om vi klarer likevel å smile. Nå, det er jo litt sånn vi føler Steinbo har rønnet... Den hånda... Ja, jeg vil si hele heads-up-duellen, ja. Hele semifinalen. Jo, men den hånda viser jo hvordan det har gått. Ja, det gjør det. Når han har best, så likevel, så blir det deling. Og da er det tungt. Det er så surt det der når du har motstander dominert, og så skjer disse tingene. Det føles så urettferdig. Ja. Nå da. Oi. Endelig en premium. Ja, nå skal vi se om Fenes våkner opp med noe bedre da, men han limper inn her. Ja. Ja. 8-2 oss ut for Tor Arne Fenes. Den kan race bluffes, men de fleste velger nok bare å se en flop med den. Det gjør også Tor Arne Fenes. Kløver i døra der da, men det er bare en på floppen knekt 2 konge. Tor Arne Fenes treffer, og det er jo bra for Steinbo. Ja. Vil nok ofte sjekke tilbake den her, vi får se. Han er jo overkort til Steinbo sitt par også. Ja. Og gjør nettopp det, S på turn. Han trenger ikke være så redd på turn her, fordi Fenes vil nok sette han all in med S. Vi skal S. til den andre semifinalen. Jeg vet det er action på nabobordet, men her er det all in. Det er call. Det er Syversen som leder med sin S6, men det er 2 drag her for Petter. Det er enten et høledrag. Dobbel gutshot faktisk, og det er kløver. Vi skal få river. Og der kommer det en kløver. Og det betyr at en massiv pott. Ja, en massiv pott. Ja, ok. Og så vil vi gjerne... I aller høyeste grad kanskje avgjørende, men han hadde en chip bak som gjør at Syversen ikke ble straffet så hardt som han kunne blitt ellers, med tanke på at han sitter nå igjen cirka med en startstack for ett liv. Tilbake til deg, Stig. Ja, og hos oss så er vi veldig spente på hvordan vår hånd endte. Det ser vi her har ikke endt ennå. Det er godt å se. Det er Steinbo som har bydd 30 000. Og Fenes tenker fortsatt og får synet der. Får litt betalt av toerparet. Føles litt bedre. 247 000 opp på 12 ganger storeblind igjen. Hver hånd er viktig. De små pottene her har mye å si for Steinbo. Og hadde han racer, så hadde nok hånda et over før floppen.
Venes som åpner knekt 9 suit. Det er konge 7 suit hos Steinbo. Med 12 ganger store blind. Se hva han velger å gjøre. Stirrer intenst på Fenes og går all in over. Og Fenes med knekt 9 suit. Han regner vel med at han er bak her. Spørsmålet er om han føler han vil vite hvor nøyaktig hvor mye Steinbo har først. Ja, det er jo litt problemet her når han åpner en så god hånd. Som har mye potensial, men har ikke lyst til å bli jammer på. Nei, og må kaste der da. Denied equity, er det det vi kaller det? Ja, det folder ut veldig mye equity. Ja, det folder ut, ja. Eller nektes, begge deler. Så det er litt problem med sånn han spiller akkurat den hånda. Jeg liker det bedre å raise knekten i off. Knekten i suit. Kan det open jammes, kan limpes. Alt for mye potensial i hånda for å kaste der når Steinbo er så short. Veldig godt poeng. Det er en marginal forskjell der som allikevel er så viktig. Ja. Nå blir det limpet fra Steinbo. 10-8 off. Skvises hos Fenes. Og det er ikke uten grunn, for det var et S der, og da så han nok på S først og håpet at det skulle være et S til på det andre. Det er en sånn liten tell som mange spillere har. Men det er sånn, jeg kun ser på de over 30 eller over 40. Takk. Fordi du ser ingen i 20-årene skvise et kort. Nei. Med mindre de bare spiller mixed game, kanskje. Nå får vi se på Fenesen. Her da, han har gått over. Ja, jeg er usikker på om han satt den all in. Tror det. Ja, må nesten ha gjort det, ja. Ville vært naturlig. Ja. Så der hører dere alle over 30. Ligg av dere den banen. Fordi det er en kjempetell. Det er jo spennende, og det er jo sånn mange som spiller hjemme på nett også, sitter og holder hånda foran skjermen og smyger fram kort, og det er bare å legge av seg, for det, ja, det er spennende og det er gøy og underholdende, men når du gir bort informasjonen når du spiller live, så er det ikke bra, altså. Nei, absolutt ikke. Knekte 6 på Fenes, offsuit. Dette er en hånd jeg liker mye bedre å raise. Den her har ikke så mye potensiale. Du vil bare ta den ned før floppen, og hvis det blir jammer på, så er det enkelkast. Knekte den i suit, det er forferdelig å bli jammer på. Du hater livet. Tenk i hvert fall det da. Dame knekt for Steinbo. Ja, skal vi få det eksemplifisert igjen? Ja, det er jo, ikke sant? Hvis det skjer da, det er jo ikke sikkert, men stor sannsynlighet for at Christian bare får det på her. Han vet jo at Fenes åpner ekstremt mye reell. Han spiller jo alle hender nå. Det blir all in. Blir all in. Ikke sant? Og nå har han en veldig enkel decision. Knekt 6, rett i møkken. Han later som om han må tenke, men ja. Ja, litt Hollywooding. Ja, ja. Og så se litt stygt på motspillere også. Ja, det er også lov. Jammer igjen, ja. Akkurat som det kommer et kast på nabobordet, så kommer det faktisk et kast på River, også her i Mixed Games. Men det er Tarjei Forhus som vinner en kjempepott. Han har nå tilbake det solide initiativet han hadde tidligere her. Det er, vi vet det svinger, men akkurat nå så heller pendelen denne veien. Bølger frem og tilbake mellom Forhus og Morstøl der, og det er ikke rart, for begge de to er veldig gode pokerspillere generelt, og mestre Mixed Games. Tor William har jo reist mye rundt og spilt i utlandet nå i det siste. Han var jo også i Tallinn, der hvor du vant den Potter-Betoma-turneringen, hvis jeg ikke husker feil. Ja da, jeg bodde til og med han i Kypros. Der spilte vi mye mixed sammen. Blant annet en $5,000 8-game som han fikk finalbord i. Ja, stemmer det. Han er en ekstremt god mixgamespiller. Ja. Jakter da første Norgesmestertitelen. Ja. Tor William var nok, nå er jo de fleste klare over ham, men han var nok lenge en av de beste spillerne som nesten ingen visste hvem han var. Ja. Har et godt eksempel på, et eksempel på det. Vi var to bord igjen i fixed i etter en år, 2019 eller noe sånt, Dublin. Og jeg kjente alle spillere, bortsett fra han. Og jeg var sånn, hvem er han sydde der? Han sa ingenting.
Og nå reiser jeg rundt med han i stedet for. Nå skal vi følge litt med, for det Steinbo som endelig har et skikkelig overtak her. Ja. Det ligger 50 000 i midten, og Steinbo fortsatt best på Foppen. Konge, tre konge med knektene sine. Det litt kjedelig at det ikke stort der for Fenes. Ja, liker nok kanskje å sjekke når du har sparknekt, og heller by uten. Litt mindre protekt mot. Når Fenes sjekker storblind, han kan ha hva som helst. Han kan ha 7-2 off. Så når Christian blir her, så håper han bare på et high card eller en treer. Og så mange high card har han ikke, for da har han gått all in før floppen. Anders Ringstad Mora borte og koste på Fenes. Det ikke lov når det semifinale i headsetpennet. Hva det? Hæ? Nei. Anders Ringstad Mora, eneste spilleren i NM-historien som har sittet på TV-bordet, gått og satt seg på railen fordi det var boble i turneringen og han ville få sin første NM-cash. Der satt han og så på de andre spilte, helt til bobla sprakk. Det morsomt. Han bobla i hvert fall ikke. Nei. Og han fikk sin første cash, så det var en glad historie det der. S4 suit for Fenes. Veldig sterk hånd. Velger å gå for alt. Har Christian noe å syne med? Nei. Nei. Det var rask kast. 8-5 off. Ja, det ikke måten du prøvde å bygge opp spenningen der, Jon. Ja. Når vi ikke ser grafikken, så jo spennende hans. Ja da, det det. Og jeg har jo snakket mye om dette her i gamle dager. Det var jo før du var gammel nok til å spille poker. Så hadde vi jo ikke hullkort før finalebord i turneringene. Så da kommenterte vi jo main event hele veien uten hullkort i alle dagene fram til den siste dagen. Og vi kommenterte 8 game uten hullkort og grafikk. Og vi har hatt våre utfordringer oppe innom årene. Det hørtes lett ut. Ja, det hadde sin skjerm også. Og så var det så gøy de gangene man klarte å analysere helt riktig og fikk se showdown. Og det stemte hva spillerne hadde. Det var jo sånn ordentlig egoboost. Mm. Det klart, de fleste gangene så bomte vi jo. Nå skal vi se her, det dame 10 for Fenes, det 8-7 for Steinbo, han har limpet inn på knappen. Fenes sjekker. Ganske sterk hånd Fenes sjekker her. Han har nok skjønt at det limpes gode hender også. Ja, vi ser her nå, endelig så flopper Steinbo best med toppar på 8-3-6. Ja, meget bra hånd, meget bra flopp for hånda til Christian her. Eneste som litt kjedelig at det limpet pott, så ligger det ikke så mye i midten. Men det kan jo forandre seg potensielt. Steinbo han byr etter at Fenes sjekket. Dette jo litt sånn Big Blind sin flopp, og nei, Fenes velger å, det heldigvis for han, så velger han å ikke benytte seg av ja, prøve å representere floppen. Ja, han har jo underrepresentert hånda si litt pre-flopp. Han har 2 overkort, men velger bare å kaste her med en gang. Gjør et bra kast. Vi har en all-in-situasjon. Petter som har dame 10, vi har Thomas som har dame knekt. Vi klare vi til å få kort på bordet. Det da Thomas som risikerer turneringslivet sitt akkurat nå. Og da får vi floppen. Det altså en Petter som trenger en tier i utgangspunktet her for å slå ham ut. Nå har det endret seg. Nå det knekten som plutselig vinnerkortet. For på bordet ligger det dame 9-8. De har byttet outs. Byttet out siste gutta. Der kommer faktisk den tieren som han trengte umiddelbart. Men som vi sa, de hadde byttet out. Så da det kun Elix å spille før det kommer en tier! Det kommer en tier i bånd som gir huset! En skjult vinner som blander seg inn her, fordi det kommer en rønner hus. Og det betyr vi har en finalist klar. Og jeg tror vi benytter muligheten til å, sånn akkurat når det på det minst samlede punktet her, og tenke, vet du hva, la oss gå inn i sportsklisjé nummer 1. Hva føler du akkurat nå? Jeg føler det bra, da. Føler man bra, da. Det var deilig. Det var heldig. Veldig. 2 ganger. Så, men det må være ganske heldig for å slå Syvers.
tøff match, tøffeste match til nå. Det ble avgjort veldig tidlig der, når jeg fikk en stor ledelse igjen på, der jeg har hus og han har adress. Så, ja. Jeg sier gratulerer, så får vi satt tilbake til Christian og Fenes her også, men virkelig, vi gleder oss til å se deg i finalen. Hjertelig takk. Tilbake til deg, Stig. En veldig ydmyk Petter Solberg der, og en veldig lykkelig Petter Solberg som er i finale, og da skal han møte vinneren av denne heads-up-matchen. Akkurat nå, det er fortsatt Tor Arne Fenes som har et godt grep om denne. Det er Christian Kai Steinbo som snakker først i denne hånda. 9-4 ut og limper inn, syner de nødvendige, ja, skal vi se... 10.000, ja, for det er 15.000, 25.000 som er blinde. Her har vi et av disse nivåene som vi snakket om tidligere, hvor lilleblinde er litt høyere. 6-8 konge i flopp, det er 10-7 hos Tor Arne Fenes som har hulldrag, men Steinbo med flushdrag. Ja, blinde er jo faktisk 10 ganger så store nå som når vi begynte matchen. Og Steinbo vil nok ofte fortsette her. Eneste problem til Steinbo er hvis Fenes setter han all in, da må han dessverre syne med 9 høy. Han byr under 1 BB igjen. Ja, igjen så er det misklikk fra Steinbo, for han rister på hodet, og Fenes syner. Ganske raskt syn. Hjerte 7 her hadde vært krutt. I stedet kommer det en konge til som parer bordet. Hjerte 9, mente jeg. Rask check fra Fenes. Ja. Klarer han å finne et bud til, eller vil han se en gratis river da? Vet jo at han ikke har noen showdown value her. Veldig lite. Slår vel egentlig bare 7-5. Ja, så vet han jo også det at hvis han gir fra seg initiativet, så er det litt sårbart, men han gjør det, tar det gratiskortet, og så fyller han flushen på river. Nå er det jo ikke, det blir jo ikke så veldig spennende, så fremt ikke Fenes bløffer her nå da. Ja, Fenes har jo hjertetid her også. Fenes kan lett rappe den her. Håper at Christian kaster en S-høy, kanskje en 6, men hvem vet? Lite par. Og se her, han griper etter skjetonger. Og det er jo julekvelden for Steinbo. Han engster seg nok litt grann, da, på parret bord, men han skal jo ingen vei her. Han skal jo, men spørsmålet er om han går jo ikke over her. Gjør han det? Jeg vil tro han kommer til å putte på alle skjetongene. Fenes aldri kongedame, for eksempel. Kan kun ha konge 6, konge 8. Alle andre hender vil han sette all in pre. Ja, det er Tor Arne Fenes. Han kan ha 10 høy flush, kan ikke høy flush. Ja. Men, får vi se da, hva Steinbo velger å gjøre. Vi får se om han klarer å tenke gjennom dette her. Hvis Fenes har en konge, for eksempel, vil han ikke kaste. Kan være at han ikke kaster en dame engang. Så vi får se. Nei, der, og her sier du noe viktig. Altså, hvor mange hender får jeg betalt av, og hvor mange hender... er det som har meg slått, og Steinbo er helt enig med deg. Ja. Jeg skal ha på alt. Jeg liker det, veldig bra. Og da vet jo vi at det blir kast fra Fenes. Nei, for det er, altså, poker er, det er mye risikoanalyse. Det er jo det det egentlig dreier seg om. Altså, det gjelder å minimere tapene og maksimere gevinstene, og da er det dette her, hvor mange hender er det jeg slår, og hvor mange hender er det jeg er slått av på det bordet som ligger. Og så må man ta litt sånn risikoanalyse, hvor mye vil jeg tape, og hva kan jeg vinne, hvor mye. Og her er det jo stor risiko, for han kunne ha tapt hele turneringslivet sitt og vært ute, men må regne litt på sånne ting. Men det er viktig å gå for maks av de når du endelig treffer og får en god hånd. Ja da, det er det. Nå har Fenes med S-dame. Nå går han for 2x igjen. Ja, han gjør det. Går til 50 000. Og det har vi sett han gjøre med litt dårlige hender også, så mikser opp med noe av det sterkeste også. Mer spillerom nå for Steinbo, som da har en startstack. Og det er jo slik at Fenes har fortsatt dette ekstra livet sitt bak her i denne heads-up-matchen som nå har vært i mer enn 2,5 time. Floppen S, konge 8, topppar for Fenes. Det er bunnpar for Steinbo som sjekker. Ja. Fenes byr. Litt trøbbel for Steinbo her, fordi...
Han vet jo at Tvenes kan ha en i to. Han trenger jo ikke å ha topper, damekicker. Så å kaste et par her er nok ikke et alternativ. Vi får se hvordan det utvikler seg da. 30 000 er synt. Må det, er programforpliktet, som Jon sier. Syver på turn. Ny check fra Steinbo. Skjønner jo Fenes at Steinbo har treffet et eller annet sted på det bordet, og da er det jo åtteren som kanskje er mest sannsynlig slik den har blitt spilt, og han går for verdi, hvis han kan lese seg inn på å få verdi av en åtter her, blir 95 000. Ja, altså Steinbo starter hånda med 17 bigs, han kan jo ha egentlig alle par, men ikke S-kongen da, men han kan jo ha S2, S6, litt dårlig S-er, men mest sannsynlig en åtter eller kongen da. Og sizer også det budet, slik at det kan, eller det blir potensielt naturlig da, å sette Steinbo all in på river. Ja. Det er ikke lett dette her, fordi i Christian sine sko, så vet han jo at Torane kan ha en i to. Kjedelig å kaste tredje par, men velger det disiplinert kast. Det er disiplinert, og det er den rette avgjørelsen i akkurat ja. Denne situasjonen, det vet vi. Alfern feirer fortsatt. Ja. Ja, fra Reynolds ropes det. Jeg vet at dere hører lyden her fra lokalet litt dårlig. Det er mye støy også, men Tor Arne får beskjed. Det er mye morsommere hvis du viser opp hånda hver gang du bløffer. Ja, kunne ikke vist mange hender i dag, Tor Arne. Nei, det hadde ikke blitt mange. Hvis han kun skulle vise bløff, så. 10-6 ut for Steinbo, som nipper knappen. 10-3 off for Tor Arne Fenes. Ja, har han dominert her da. Fenes tar gjerne en gratis flopp, han. Oi. 9-2-10, begge med toppar her. Nå er det en tober der også, så et lavt kort til på turn, så kan kicker potensielt spille her. Da må det være en firer eller en femmer. Ja, den setupen, og så klarer han å sjekke tilbake. Ja, så kommer det sviver på turn. Ja. Da skulle de komme seg til showdown uten at noen av dem treffer, så blir det jo da deling. Han skal Fenes by. Nei, altså hvis det kommer et lavt kort til, ja. Så... Ja, og et lavt kort til holder det, ja, absolutt. Men ikke sant, her vil jo, her tror jeg selvfølgelig Fenes at han har best hånd, og topp par, motstander sjekker tilbake igjen. Her vil han bare begynne å bygge pott, prøve å få mest mulig ut av nier, en syver, et eller annet. Steinbo tenker det samme. Og sitter i posisjon, så han, så lenge Fenes byr foran, så trenger ikke han å gjøre noe. Og så kommer det en del som treffer Tor Arne. Fenes har nå to par, og Steinbo sitter der med toppar. Han har 302 000 bak. Ja, det er nok ikke over her, vil vi tro. Han har litt for mye bak, men nok en setup som går Fenes vei, da. Det. Oi, han setter Steinbo all in, og da kan det faktisk skje at vi får en avgjørelse. Hvis Steinbo syner nå, så er han ute av heads-upen på da delt tredjeplass med Thomas Syversen. Han har underrepp på hånda si. Han tjekker tilbake flopp. Han blokker 8-6 som er en straight, for eksempel. Han har en ekstremt sterk hånd. Å tape her skal mye til for Christian. Motstander har tjekket i Storblin. Han har ingen overpar. Han har nesten ingen sett. Ekstremt vanskelig situasjon for Christian. Han er selvfølgelig redd for topar. Det er det det mest går i. Topar. Kanskje knekt 8-6, men... Flushen bommer også da. Han blokker ikke, han har ikke noen klubb i hånda. Og dette er så brutalt, Jon, i og med at det har vært så mye motgang for Steinbo ja. I denne semifinalen, og at Fenes har hatt høy treffprosent på bordene, og så endelig toppar for Steinbo, som regel
de aller fleste gangene han har hatt treff, så har det liksom vært nedi der, og han har ikke alltid vært det best, og det er frustrerende, og nå endelig sitter han der, vet jo selvfølgelig at han kan være slått. Ja, det som er interessant for Christian her er at dette er første gang vi ser Fenes putse går over to ganger pott. Han blir smått på tørn, ekstremt stort på river. Ser ut som 10-3, 9-3, 3-3, kanskje, som jeg ikke jammer preflop. Kanskje 2-3 er litt for tynt å gå all in med, hvem vet. Så ja, det er jo det som er muligheten for Christian å komme seg vekk, er jo at det ligger bare 130 000 i midten. Problemet er at han under er på hånda siden, og han har topphard stig. Det er ikke vanskelig å komme seg vekk. Det er ikke lett å komme seg vekk fra topphard i heads-up-poker. Så dobbeltsjekker han kortene sine. De gangene han har gjort det her tidligere, så har det jo kommet kast, men da har det kommet med en gang. Nå legger han dem tilbake. Det er for turneringslivet til Christian Kai Steinbo. Det er... Altså, jo lenger han sitter og tenker, jeg frykter jo i større og større grad at han kommer til å syne her. Ja, det er en ekstremt vanskelig beslutning å ta dette her. Han har så ekstremt sterk hånd. Men igjen, motstander har aldri satt han all in på den måten her. Over 2x-pott. Masse som bommer her. Flushen. Titter opp på klokka, tror jeg. Og... Ja. Fenes bare håper. Ja, nå har han, ja, han visst at han er best der helt siden Steinbo begynte å tenke. Og det, så er det litt sånn, ja, nei, regner litt, teller litt her. Og så kommer kastet, kommer seg av deg og ser på stilet. For et kast. Ja. For et kast. Viste Fenes opp. Kast i verdensklasse. Ja. Steinbo er fortsatt i livet. Kommer seg av den der, og det er rett og slett imponerende og beundringsverdig, men det var vel kanskje det som du satt, en av de tingene du sa, hvorfor plutselig går Fenes over to ganger pott nå, og var det mæler på når han ikke har sett de tendensene her tidligere? Ja, det gir jo ikke så mye mening. Han går fra å bli 1,5 storblind på tørn, til å bare sette han all in. 12 big blinds på river. Da fortsetter vi. Er det fortsatt håp for alle som heier på Steinbo her, og det er det lett å gjøre. Er det en fantastisk sympatisk fyr. Ja. Da får han skjenke første hånda der også. Det hjelper. Det gjør det. 9-5 off, det er en hånd som kan spilles på knappen der. Konge 3 for Steinbo, 302 000. Det er 10 ganger store blindjaktig nå som blindere er på 15 000-30 000. Jeg tror nok det er litt for svagt for å gå all in her. 10 bigs, men han velger å gjøre det. Og Fenes med 8-par, han syner, har Steinbo dominert. Steinbo må dra på, han trenger en konge, sånn i utgangspunktet. Kan selvfølgelig dukke opp flere muligheter underveis her, men akkurat nå er det en konge. Ja. Ser vi... Frode Fagerli har kommet seg bort til TV-bordet for å følge med. NM-arrangøren, 4-9-3. Ja, ja, treer, det er litt hjelp. Nå er det konge eller tre som redder Christian Kai Steinbo. Ja da, få to outs mer, men prosenten går ned. S på turn er ingen hjelp. Må ha en konge eller en treer. Fem outs en gang. Kan det gå for Christian? Kan han finne en dobling? Oh. Nei, det var paint, men det ble en knekt, og det betyr at det er Tor Arne Fenes som skal møte Petter Solliberg i finalen. Og igjen da, all ære til Christian Kai Steinbo. Det var veldig tøft for ham, fordi han
Hadde ikke kortsnittet helt med seg, men det jo allikevel bare å gratulere for både han og Thomas Iversen får med seg 5180 euro for tredjeplassen, den delte tredjeplassen, men her står Sverre klar med vinneren. Takk skal du ha, Stig. Jeg står jo sammen med Tor Arne Fenes. Det ble en ordentlig lang fight etter at du fikk et tidlig initiativ her. Ja, sammen. Veldig intenst. Helt svett. Du sa før dette startet at det er heads-up, det er kanskje ikke det som spiller høyst, men du får jo en helt annen nerve i disse duellene man kanskje får i noen annen øvelse også. Ja, absolutt. Det er veldig gøy og slitsomt. Ja, for er det... Det å være så påskrudd så lenge, det er noe helt annet i heads-up-spill enn det er i full ring, hvor du kan ta mentale pauser på veien. Ja, ja, du må jo være han nesten må spilles. Så det er gjerne selv om han får kjørt seg. Men jeg trenger å vite, tror jeg, hvordan slår man Petter Solliberg i en finale i heads-up-NM? Litt tungt. Vinner noen flips, antagelig. Ta den. Lykke til. Takk for det.